Velkommen til Vett og vitenskap. Jeg podkastvert Gaute Einvoll. Her i Norge har vi akkurat avviklet et stortingsvalg. Der var klimakrisen et viktig tema. Det ikke så rart, for forskersamfunnet har nå etablert at det sikkert at menneskene har varmet opp jorden de siste 10 årene ved at vi slipper ut klimagasser, spesielt CO2. Ikke fordi vi spesielt har hatt som mål å slippe ut CO2, men fordi vi har skaffet oss energien vi har trengt for å utvikle samfunnet våre ved å forbrenne olje, kull og gass som vi har hentet opp fra undergrunnen. Og her CO2 avfallsproduktet som har havnet i atmosfæren. Vi merker allerede klimaendringer. For eksempel blir isbreene våre mindre og mindre for hvert år. Forskerne er også sikre på at hvis vi fortsetter med utslipp av klimagasser på dagens nivå, så vil klima om noen tiår kunne bli katastrofalt for oss mennesker. Men heldigvis er det sånn at oppvarmingen vi opplever ikke for eksempel skyldes at sola har blitt varmere. Da hadde det jo vært umulig for oss å gjøre noe med saken. Klimaendringene er menneskeskapt, og det står også i menneskenes makt å løse problemet. Bjørn Samset, en av våre fremste klimaforskere og klimaformidlere, har nettopp kommet med en ny bok om akkurat dette. 2070 boka kalt, og tittelen henspeiler på at forfatteren har satt dette som året, da verden må bli karbonnøytral, det vil si at netto utslipp av drivhusgasser må være null, slik at alt vi slipper ut i atmosfæren må balanseres av det vi fjerner fra atmosfæren. Samset er gjest i denne podcasten, som spesiell ved at den ble spilt inn in front of a live audience, som det heter, på universitetsbiblioteket på NMBU på Ås. Her diskuterer vi ikke bare fysikken bak de menneskeskapte klimaendringene, men først og fremst hvilke tiltak menneskene kan velge mellom for å få til karbonneutralitet i 2070. Og her dreier det seg ikke bare om teknologien vi skal bruke for å skaffe oss nok energi på nye måter som ikke slipper ut klimagasser, eller for å samle inn CO2 fra atmosfæren. Det handler også om hvordan vi skal organisere oss som samfunn i Norge og i verden, og ikke minst få oss mennesker til å samarbeide om å løse denne globale utfordringen. På slutten av podcasten svarte også Bjørn på spørsmål fra studenter i salen. Til slutt har jeg lyst til å komme med et hjertesukk. Etter innspillingen av denne podcasten fikk Bjørn beskjed om at søknaden om at 2070 skulle kjøpes inn til alle Norges biblioteker var avslått. Kulturrådet har et eget program for innkjøp av sakprosa til bibliotekene, og så langt i år har omtrent 70 bøker blitt innkjøpt over denne ordningen. Men 2070 nådde altså ikke opp. Jeg vet ikke hvilke kriterier denne komiteen jobber etter, men jeg vil i alle fall tro at hovedbegrunnelsen for at politikerne har innført denne innkjøpsordningen er at flest mulig nordmenn skal få mulighet til å lese god og viktig sakprosa på bibliotekene sine. Selv mener jeg at det ikke finnes en bok som det er viktigere at vi nordmenn får muligheten til å lese nå i høst, uavhengig av bosted eller hvor mye penger vi har. Denne innkjøpskomiteen har begrenset med penger om å avslå mange gode bøker. Likevel burde det jo være plass til 2070 blant de 70 bøkene som hittil innkjøpt i år. På komitémøtet i september der 2070 fikk avslag, ble for eksempel en bok om historien til fotballklubben Barcelona kjøpt inn i stedet. Selv jeg veldig interessert i fotball, noen av dere har kanskje hørt Vett og vitenskap-episoden jeg hadde med Ingebrigt Sten Jensen, men tross alt klimakrisen viktigere. Hvordan komiteen har tenkt vet ikke jeg, men som populærvitenskapelig forfatter, podcastprodusent og ikke minst tidligere medlem av flere komiteer som støtter utgivelse av sakprosa, er det dessverre mitt klare inntrykk av at kunnskapen om og interessen for naturvitenskap ofte er laber hos mange av dem som sitter i styre og stell i Bok-Norge, enten er i bevilgningskomiteer eller i forlag. Kanskje vi må tenke litt nytt om hvordan vi sørger for at bibliotekbrukerne får tilgang til de beste og viktigste sakprosabøkene. Men akkurat nå først og fremst min oppfordring til alle lyttere at du oppsøker ditt lokale bibliotek og ber dem kjøpe inn 2070 over sitt ordinære bokbudsjett, slik at flest mulig likevel får mulighet til å lese boka, og at de derved kan få et godt faglig grunnlag for å delta i den nasjonale debatten vi må ha om hvordan vi skal håndtere klimakrisen. Ok, da kjører vi. Velkommen til live podcast her på Universitetsbiblioteket på NMBU i den flunkende nye og veldig flotte veterinærbygningen. Det er jo ekstra gøy med live podcast. Dette er et veldig koselig lokale, og det er ekstra hyggelig når man har studenter i salen.
Det skal jo bli mulighet til å stille spørsmål etter hvert. Og så er det jo ekstra gøy da, synes jeg, at vi kan også ha med da Bjørn Samset, som da du til og med bor her på Ås, gjør du ikke det? Mm, stemmer. Ja. Men ellers er du da fysiker, som meg, og så er du forsker innenfor da klimafysikk. Mm, naturvitenskapelig delen av klimafysikken. Ja, og CICERO i Oslo. Så hva, man kan fortelle hva CICERO er. CICERO er en klimaforskningsinstitusjon, rett og slett. Det er en del av den norske instituttsektoren, altså som gjør bare forskning, og som er laget for å da jobbe med hele bredden av klimaforskning. Altså alt fra det mest nerdete av naturvitenskapen og helt over i det mest ekstreme av samfunnsvitenskapene, hva nå det måtte være, men det skal liksom dekke hele spektret. Det ble egentlig laget for å kunne gi litt uavhengige klimaråd til styresmaktene. Fordi at universitetene får jo penger direkte fra staten. Da har man kanskje, kan man kanskje sies å ha en egen interesse av å gi en eller annen spesiell type råd. Instituttsektoren får jo ikke det, i hvert fall ikke vi. Så vi må skaffe pengene våre selv, men til enere så kan vi da gi uavhengig klimarådgivning. Men du har ikke alltid jobbet med klimafysikk, du jobber med... Jeg jobber med partikkelfysikk opprinnelig. Ja, det var da jeg traff deg først. Når Vi drev med, når var det? Verdens fysikkår. Ja, 2005. Vi satt med en sånn komité som jobbet med... For du hopper med... Du er jo veldig kjent nå også som formidler da, av klimaspørsmål. Så du har jo vunnet formidlingspriser og litt av hvert. Og, ja, hyggelig det, ja. Ja, veldig bra. Også, men det har du ikke... Altså, men det har ikke gått egentlig på bekostning av seriøsiteten din som forsker. Det er ofte litt sånn at når, hvis man driver med formidling, så tror andre forskere at da har du liksom ikke tid til å drive med forskning, men det er jo ikke nødvendigvis riktig. Det stemmer egentlig overhovedet ikke. Det er det jeg ser nå. En ting er at jeg har opplevd det selv, men jeg ser det for veldig mange andre også. Altså de som virkelig greier å dra fagfeltene fremover, det er jo de som både jobber hardt og tungt med det, og som ser at skal jeg få fagfeltet mitt fram, så må jeg fortelle noen om det. Og så må man sette det i sammenheng og diskutere med andre, og det har jo andre forskere, andre politikere, andre mennesker, så får du impulser inn tilbake til ditt eget fagfelt. Så det må drive et fagfelt fremover. Det går helt hånd i hånd med kommunikasjon og formidling. Jeg synes også det hjelper, når jeg holder på med denne podcasten i mange temaer, at det hjelper liksom å få et sånt litt sånn fullperspektiv på det du holder på med, som også hjelper deg faktisk for å prøve å finne. For en av de viktigste tingene du må gjøre som forsker, er jo liksom finne ut hva du skal forske på, hva er det viktigste spørsmålet. Og det kan man jo, det er ikke alltid så lett å se når man, hvis man graver seg veldig, veldig dypt ned, så får liksom en sånn, når man driver samme undervisning da, både undervisning og formidling hjelper jo til liksom å få et slags sånn der større oversiktsbilde. Vi gjør det, altså utdanningen vår trener oss jo på å grave oss nedover i brønnen. Du skal liksom finne ut av et eller annet. Altså jeg husker når vi begynte, min fysikkkarriere begynte med mekanikkurs på Blindern. Og da blir du lært opp til at du skal ha et problem, og skal du sette deg ned, og skal du regne på det, bøying av bjelke eller et eller annet grusomt problem, og så må man sitte der og regne seg nedover og nedover og nedover, og nedover i dypet. Og så har du liksom skjønt det hvis du da kan svare på det til eksamen. Ja, det med bøyning av bjelke er ting som er veldig viktig, men som ikke nødvendigvis alle synes er veldig gøy. Nettopp. Men du får jo ikke overblikket. Det er en del av disse tingene som dere som studenter også nødt til. Det er en del ting dere må svare på som dere ikke har lurt på. Ja, nei, altså det er kanskje oppfordringen da, så det er alltid man føler man har tid til å heve blikket i en studietid, og i hvert fall ikke i en travel arbeidstid, men det er det som gjør at denne her typen jobb som vi er så heldige å ha begge to, er givende år ut og år inn. Det er jo nettopp når man hever blikket og tar inn noe nytt og kan se sammenhengene. For det at du har også da greid å virkelig etablere deg som forsker i dette fagfeltet på 10 år, er jo også altså det at du blir valgt til å sitte etter FNs klimapanel, det er jo virkelig en tillitserklæring. Det er det. Der var jeg veldig, veldig heldig. Altså, jeg er kjempefornøyd med å ha fått den muligheten. Jo da, altså, må jo si at jeg har fått opp en viss produksjon av fagartikler og alle de tingene der, men det er som en kombinasjon av mange ting. Men, altså, det å komme inn i FNs klimapanel er et nåløye, uansett, for det er mange, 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 mange tusen nominasjoner fra hele verden, og den verste, men man kan flåse litt, altså den verste demografien allerede er jo folk fra, menn fra Vesten i aldersgruppa 40-60, liksom, for det er jo dem det er aller, aller flest av. Og man prøver jo her, og det er helt viktig, også man skal dekke, altså FNs klimapanel skal dekke hele verden, om ikke alle land, så i hvert fall alle grupperinger og kulturer, de skal dekke alle fagfelt, alt mulig. Men der
jeg fikk en rolle, det var jo i kapittel 1, som oversiktskapitlet, som nettopp må trekke sammen konklusjonene fra mange av de andre kapitlene og ha den oversikten. Grunnen til at jeg har den oversikten nok til å kunne gå inn der, nettopp at jeg har drevet med så mye kommunikasjon. Mm. Så det kommer tilbake igjen. Så det klart altså det at jeg hadde CV-en til å bli plukket ut, det fagkommunikasjon, men det at jeg greide å komme gjennom nåløyet, det tror jeg faktisk kommunikasjonen som gjorde. Og den kunnskapen har du skrevet til, brukt til å skrive denne fantastiske boka, synes jeg, den har jeg lest, 2070, mm-hmm. som da trekker opp, synes jeg, på en veldig skikkelig måte, vitenskapen bak av hvorfor jeg så veldig sikre på at det menneskeskapte klimaendringer, og hvorfor det kan skape stor trøbbel for oss. Og så uten å konkludere med akkurat hvordan vi skal løse problemet, så du får i hvert fall løftet fram hvilke alternativer vi har da, på en om jeg skal si, lidenskapsløs måte. Det er ikke riktig, det er lidenskap der, men du forteller, altså det er sånn starten på en debatt. Mm, det I hvert fall uten aktivismen, ja, altså, kan du si. Ja, at det liksom så dette da slik at folk kan da bruke dette som et sånt utgangspunkt og putte på sine verdier og sine politiske grunnsyn eller whatever. Ja, for å da og, men, hva tittelen 2070? Faktisk, hvis du ser på den, jeg vet ikke om du husker denne, for noe, den Maya-kalenderen, husker du den slutta i 2012? Mm. Det var masse sånn folk som var, jeg tror det var masse da, men på Facebook virker det sånn det masse. Som var bekymret for at da slutta denne gamle Maya-kalenderen fra Sentralamerika, og en eller annen grunn, så liksom gikk liksom ikke årstallene lenger enn til 2012. Da. Og da mente folk at det var et tegn på at verden gikk under. Den gjorde den da ikke, men uansett, da, det minnte meg litt om det var noen sånne filmer til oss som heter sånn 2012 og sånne ting, så er det litt sånn 2070, er det sånn da verden går under? Ja, litt den estetikken man plukker opp. Altså, det klart, når jeg bruker 2070 som titel, så antyder jo det at det skal være et veldig, veldig spesielt år. Mm. Jeg kan diskutere om det egentlig er det, men det er noe med å sette et sånt passe perspektiv på det problemet vi er i. For at det er egentlig hovedtesen i denne boka, det er at nå må vi slutte å rope om at dette er et problem. Vi må slutte å bruke alle disse gamle, urgamle argumentene om hvorfor det ikke er sant og alt sånt. Og så må vi bare anerkjenne at problemet er der, og finne ut hvilken vei ønsker vi sammen å velge gjennom dette her. Og da må vi ha et tidsperspektiv. Det akkurat som når du skal flytte fra en hybel til en annen, eller et hus til et annet, så vet alle at det et herk uten like. Særlig hvis du begynner å få stort hus og flere barn, og skal ha visninger, og så, det er grusomt. Men du må ha et perspektiv, du må bare sette deg ned og tenke at, ok, om en måned eller to måneder, eller hva for noe, da er vi ferdig, da er jeg der borte. Og det samme her også, 2070, på en eller annen måte, så skal vi ha kommet oss gjennom dette her. Mm. Hva vil du si å komme gjennom det? Det vil da si at innen 2070, så hvis vi skal klare de målene vi har satt oss i Parisavtalen, som å holde global oppvarming til godt under 2 grader, ja, da vi nødt til innen senest 2070 å ha oppnådd det vi kaller netto null utslipp. Kan vi komme tilbake til hva det er, men det er liksom det virkelig store målet her. Det da vi har stabilisert klima igjen, og det det siste året For da vi har. Fyller vi ikke opp CO2 i atmosfæren. Nettopp. Vi tar like mye ut som det vi putter inn. Nettopp. Så da vi en slags sånn likevekt. Ja, skru opp dem og stå. Men det en ting til også som jeg har lyst til å ta med der, at vi kunne valgt, altså hvis du skal være litt realistiske, så i Norge og i Vesten så bør vi egentlig ha netto null før det, og det vil skje ting etter det også. Så det en annen grunn til dette med 2070, det at de som går ut av videregående i dag, og som har en hel yrkeskarriere foran seg, de kommer til å pensjonere seg omtrent 2070. Så de 50 årene der, det også det yrkesaktive livet. Ja, ja, sånn trend, pluss minus et par år. Dette akkurat den perioden som dere som nå sitter her og hører på skal være med på. De kommer til å jobbe til og med 75. Ja, det kan man håpe. Det er godt mulig at det skjer ting med pensjonsalder og sånt, men det noe med det perspektivet. Ikke sant? Det er en flytteskjau, en ryddeperiode, en generasjon, som da forhåpentligvis ikke skal være alt for herkete. For her, det prøver jeg altså å skrive, kommer vi sikkert tilbake til, her det også vanvittig mange muligheter. Det klart det her skal bli en spennende 50-årsperiode også. Ja. Så du inne på et perspektiv jeg likte veldig godt, da, det du snakket om, at i 2070 så skal vi også ha laget et samfunn som da tåler det du kaller 1000-årstesten. Mm-hmm.
minner litt om tusenårsrike til Hitler, men det ikke det vi snakker om nå. Jeg ikke helt der. Nei. Men du tusenårsrike til Julius Caesar, hvis du går tilbake dit. Okay. Altså, jeg skal ikke si om Caesar hadde gode eller dårlige idealer, men hvis man på romertiden hadde bestemt seg for at, vet du hva, nå gidder vi ikke mer. Nå synes vi verden perfekt. Nå lar vi verden bare skure og gå. Ikke noe videre utvikling, ikke noe mer bygging. Vi har pyramidene, det får være nok. Så kunne man gjort det. Verden kunne fortsatt sånn i 1000 år. Det samme gjelder opp gjennom hele middelalderen og sånt, helt frem til begynnelsen av opplysningstiden også, altså på 1500-1600-tallet omtrent, kunne man altså sagt at okay, 1500-tallsverden, da vi ferdig. Nå synes vi det greit. Nå gidder vi ikke å utdanne oss mer. Vi fornøyd med kirkebalansen og hva det skal være. Kan verden fortsette å skure og gå i 1000 år, eller lenger. I dag kan vi ikke det. Etter den industrielle revolusjonen, og etter at vi virkelig begynte å bli flere mennesker som trenger livskvalitet og trekker ut masse energi og alt dette her fra naturen, så er vi nå i en situasjon, hvis vi sier i dag at verden perfekt, noen definitivt ikke er, men dette et eksempel, er verden perfekt nå, vi bare fortsetter, det går ikke. Vi trekker ut for mye ressurser av naturen, vi påvirker klima som vi har bygd samfunnet vårt på, og så videre, så vi består ikke den tusenårstesten. Så det er hovedutfordringen her, og det er bredere enn klima, for det handler om ressurser, og det handler om naturmangfold og alle de andre utfordringene som vi også har. Det er det som må være målet, at vi skal ha et samfunn som, hvis vi synes det perfekt, så skal det kunne gå i 1000 år fremover. Da er vi i likevekt og i balanse med naturen. Det er litt sånn i forhold til den gamle bondetradisjonen i Norge, at man skal overlate gården i en situasjon når man er til neste generasjon. Så det er minst like bra å dreve på en sånn måte at de også neste generasjon har samme muligheter, og at man kan holde på og leve godt av den i... Ja. Det er akkurat det perspektivet. Det er klart, far til sønnen til datter i mange år. Absolutt, og alle generasjoner tidligere har hatt det perspektivet. Men det er klart, samtidig så er vi jo alle enige om at vi har egentlig en bedre verden i dag enn man hadde tidligere. Altså, vi lever lenger, vi har bedre liv, vi har mange flere muligheter og alt sånt. Så det er ikke sånn at vi skal gå tilbake igjen og liksom rulle tilbake det. Men vi må ta det utgangspunktet vi har og se hvordan kan vi innordne oss ut fra det samfunnet vi nå ønsker å ha, på en sånn måte at det fortsatt kan bestå denne tusenårstesten. Og det er faktisk fullt... Altså, som... Det er interessant, for det er jo et litt sånn åpenbart perspektiv, og jeg tror de aller fleste, hvis du spør de aller fleste nordmenn, og norske politikere, om de mener hva slags muligheter skal nordmenn om 1000 år ha, eller skal det være mulig å leve sånn, sant? Hva er fremtidsperspektivet, liksom? Så det snakker, det har jo vært valgkamp, det snakkes ikke så mye om det. Mm. Det snakkes ikke om dette perspektivet som tror jeg egentlig ligger, de aller fleste vil si at dette er en verdi som er viktig. Jeg vil ikke at det skal bli veldig vanskelig for våre etterkommere, men likevel så det perspektivet tas ikke med så mye. I hvert fall ikke, det løftes ikke så mye fram i når man diskuterer om får folk til å stemme på seg i hvert fall. Nei, og det er nok delvis fordi vi har blitt så vant til forandring. Ting går så fort, og forbedringen har vært så raske de siste årene, så bare på vår levetid så har jo verden revolusjonert seg fullstendig. Så ja, nei, vi er veldig vant til at hver generasjon skal forvente å ha det bedre enn den forrige, og det er jo det politikere prøver å love. Vi lover endring og forbedring, og enda bedre liv, og enda bedre økonomi, og så videre, og så videre. Stabilitet er ikke noe godt argument i dag. Nei. Så... Altså, du var jo med i en tidligere podcast hvor vi snakket mest om klimafysikken. Vi skal snakke litt om det også, for det er liksom bakteppet her, da, ikke sant? Hvorfor tror vi er vi så sikre på at det er det menneskeskapte klimaendringer? Men først og fremst har jeg lyst til å gå litt videre og se litt fremover. Da. Med basis i den ganske nå veletablerte klimafysikken og forståelsen av klima og hva vi er ferdig med å gjøre, at vi kan ta liksom snakke om hva konsekvensene vil være og hvordan man kan komme seg ut av det da. Men du snakker om en noe som man kaller klimaforskningens kjernefortelling. Den er viktig å ha på plass. Ja. Det er rett og slett den egentlig ganske kjedelige presentasjonen som de som går på skole nå får omtrent helt fra barneskolen av opp. Altså, hva er det som skjer rundt oss? Jo, vi henter opp olje, kull og gass fra bakken. Vi brenner det for å få energi. Det blir til en høyere CO2-konsentrasjon i atmosfæren. Det forsterker drivhuseffekten. Det gjør at det blir varmere på jorda, som får konsekvenser, som gjør at det blir vanskelig å drive samfunnet. Så enkelt er det. Det er det som hele. Det er det på en måte ikke noe spørsmål om lenger.
ikke sånn vitenskapelig. Nei. Det det den klimapanelsrapporten som kom nå bare for noen uker siden sa på så sterkt som det går an. Altså, vi prøvde til og med å få lov å skrive at det nå et etablert faktum. For det liksom... Det litt sånn som evolusjonsteori og disse store... Ja, altså hvis jeg plukker opp det glasset der og holder det utenfor bordkanten her nå, så slipper det. Så det ikke liksom 99% sjanse for at det faller. Vi vet at det faller. Det noen ting som bare vel etablert, og den sammenhengen der, den så grundig etablert. Vi kan gjerne, altså det lov å spørre, ikke sant? Nå hadde jeg en logikk på en 5-6 ledd her. Man kan spørre om alle overgangene, bare si hvordan vet dere det, og det det jeg forklarer dels i boka der også. Altså det helt lov å ikke ha fått med seg alle leddene i forklaringen, men det er der, og det så godt etablert, og du kan si at det liksom kjernefortellingen, som jeg kaller det da. Og den veldig god og grei, og egentlig lett å forstå, og så den også litt kjedelig. Ja, kanskje det, ja. Jeg tror det bortsett fra å regne på bjelker som bøyer seg. Sant nok. Og det mye, mye mer komplekst også, men, ja. men de fleste har også hørt den. Ja, men det sant. Men hva, bare for å få med oss, for det man sier at man tror det ikke før man forstår det, liksom. Mm. Ikke sant? Og det, så hva det vi egentlig målt til? Hvis vi bare starter med målinger, nå snakker vi ikke om modeller. Mm. Man har bare målt temperatur. Vi har målt temperatur. Da har man sagt at noe som heter global middeltemperatur har allerede økt siden 1850 med 1,2 grader. Cirka. Ja, det er riktig. Og det jo en veldig grundig måling som vi har hatt veldig lenge. Ja, hvordan veldig måler man en sånn global middeltemperatur? Det første å si at man måler ikke absolutt temperatur. Altså, man setter ikke termometer på jorda og sier 14,8 grader. Altså, du er avhengig av å ha termometere rundt omkring på hele jorda. Og det derfor vi kan gå tilbake igjen til et eller annet sted mellom 1750 og 1850, men ikke lenger. For lenger bak enn det så hadde man ikke noe felles... Ja, før Celsius og sånt. Ja, før Celsius og før Fahrenheit og før dansken Ole Rømer. Ja. Som den historien har jeg også i boka. Ja, han var altså målt i lyshastigheten, var ikke det? Jo, det også. Flink fysiker. Han var... En flink danske. Ja, definitivt. Så er vi avhengig av å ha en sånn felles måte å måle på, sånn at et termometer her på Ås faktisk kan sammenlignes med en termometer på Madagaskar. Og så vil man sette ut sånne, og så, det er det ene du trenger, og så trenger du også lange nok måleserier, for det holder ikke å ta bare én måling. Da vil termometerne kunne være justert litt ulikt og sånt, men når de har målt over lang tid, så vet du at så lenge du har en fast temperaturskala, så er det ikke noe problem å måle når noe har økt med 1 grad, for eksempel. Det klarer du selv på et sånt kviksølvtermometer som står på veggen. Så når man bare følger alle termometerne verden over. Første målingen som... Den første vitenskapelige artikkelen som virkelig sammenfattet alle disse målingene, den kom i 1938, som heter Calendar. Og da hadde de 147 målestasjoner rundt omkring på jorda. De hadde fått sammenfattet fra 1880 og fram til 1935. Og den viste en økning på 0,4 grader, tror jeg, noe sånt. Men med så klart masse naturlig variasjon inni, for det var en såpass kort tidsperiode. Så du legger den oppå de målingene vi har i dag, så vi har 10.000-vis av målestasjoner og 150 år å gå på, så er den innenfor usikkerheten dønn lik. Det helt utrolig at de gjorde det så bra, men det viser hvor representativt du kan gjøre det, bare med 150 målestasjoner eller noe sånt rundt omkring på... Men du bor jo oppi... Altså her har vi jo en sånn lange målesterie her på NMBU. Ja, det er den lengste i Norge, tror jeg. Ja, og der kan du også se den temperaturøkningen på Ås. Ja da, men der kommer du igjen, ikke sant, inn i... Når du ser på en enkelt målesterie, ja, men hvordan er dere sikre på at den har stått helt, ikke sant? Ås har vokst opp rundt den, det alltid varmere inne mellom bygninger enn det utenfor, kanskje man har flyttet litt på den, kanskje du har, ikke sant? Det er alle mulige sånne diskusjoner. Og det må man jo da vurdere for hver enkelt av de 10.000 måleseriene, og det er det jo stakkars mennesker som sitter der ute og gjør kjempejobber med å sammenfatte alle disse målingene. Og hovedkonklusjonen fra det er jo bare at det blir dønn likt når forskjellige forskergrupper kommer inn og jobber med det, og man er veldig god til å ta hensyn til alle disse faktorene, og de jevner seg dessuten ut. Hvordan vet jeg da, nå er jo djevelens advokater, men at ikke disse forskningsgruppene samarbeider da, og er kjøpt opp av miljøbevegelsen?
Hvis det mye penger å kjøpe opp ting med, da. Ja, det er liksom å komme tilbake til Maxwells demon i fysikken, altså. Hvordan vet du at ikke det en demon som lurer deg? Altså, ja, nå tenker jeg at forskeren uærlig, ja. Jo, jeg skjønner det, men til det her så må man liksom spørre hva er sannsynligheten for det? Altså, ja. Nei, det også en viktig ting. Vi er jo forskere. Og det ikke sånn at vi liksom, det er ikke sånn, det er ikke det som får oss forskere til å tikke, liksom. Det er å finne. Det er ikke noe sånn, ja, det er ikke sånn. Men det viktigste argumentet, det er at du kan, hvis du vil, gå inn og sjekke det selv. Du kan gå inn og finne alle disse måleseriene, se alle justeringene som er gjort, og det skjedde jo. Det var en forskningsgruppe i Berkeley for noen år siden, som egentlig var ganske klimaskeptiske, og de trodde ikke noe på det. De tenkte at her er det gjort gjerne ting med målingene, så de satt seg ned og gjorde det selv. Og så kom de til nøyaktig samme svar som alle de andre, så nå er det ikke 4 identiske serier, nå er det 5 identiske serier på verdensbasis. Så de måtte bare gi seg og si, ok, men det var riktig allikevel. Berkeley Earth-serien, hvis noen vil slå opp. Så jeg mener, den testen har også blitt gjort. Men på et eller annet punkt, så må man jo bare si at, ok, vet du hva, nå må jeg stole på de menneskene som har brukt hele livet sitt på å faktisk gjøre denne jobben. Det er veldig mange som gjør det uavhengig. Ja, veldig mange som gjør det. Og det er en kultur hvor man liksom, hvis man finner feil hos det andre har gjort, så blir man litt, får man litt anerkjennelse selv. Ja. Så det er ikke en sånn konsensuskultur. En konsenskultur, det er absolutt, jeg mener, det vet vi jo innen vitenskapene. Det er, altså, for alle, vi snakker aldri høflig til hverandre, men det kan være ganske tøft. Snakker alle høflig til hverandre, var det sånn? Ja, ikke alltid, men stort sett, vi prøver. Man kan ha ganske høye faglige uenigheter uten at det blir... Og idealet er at man da skal kunne være faglig uenig uten å ha personlige motsetninger. Da. Ja da, og stort sett så går det, men som sier, hvis jeg nå hadde greid å finne en... Det finnes jo også for øvrig også et eksempel på, altså disse her store måleseriene, de er jo laget av masse mennesker, og laget av britiske meteorologiske byråer, og de japanske, og 2 store stater i USA og alt sånt, så det er kjempegreier. Men så var det for noen år siden at det var 2 forskere, som heter Cowtown og Way, som fant ut at, vet du hva, vi synes ikke dere gjør en god nok jobb med å justere, for det faktum at det er litt få målinger på Nordpolen og Sydpolen, der er det ikke så mange termometer, rett og slett. Vi synes det burde tas hensyn til på en annen måte, så de begynte å bruke satellittmålinger, som jo ser på tallene på en litt annen måte. Du kan ikke bruke dem til å se akkurat på bakken, men du kan se på liksom kontinuiteten i det. Altså de vet at det blir litt kaldere, litt kaldere og litt kaldere nordover, og så putta de inn det sammen med målingene, og så fikk de en litt annen type målresultat. Og da tok liksom alle de her andre store målseriene, de liksom bare tok som panneklask, bare pokker eller det burde vi ha gjort. Ja. Og så begynte de da å se på den metodikken. Så en stund så var Cowtown & Way, som er 2 forskere, det var en av de store seriene på nivå med alle de andre. Og i fjor, tror jeg det var, så sa han ene der at nå gidder ikke vi gjøre det lenger, for at nå har alle de store gruppene, de har begynt å bruke den metoden sammen, så det er ikke noen grunn til å ha vår serie lenger. Men et viktig poeng er jo at dette er den globale middeltemperaturen, ja. For at det er store variasjoner. Hvis det går til Svalbard, ja. Så er det veldig mye større temperaturøkninger, er det ikke det? Det er det. Altså, global oppvarming er ikke jevn. Når vi sier at verden nå er snart 1,2 grader varmere enn den var for 150 år siden, så er det på verdens basis. Havene har ikke varmet seg fullt så mye. Landområdene har varmet seg mer. Det er en av de store kontrastene. Og jo lenger nord du kommer, jo raskere går også oppvarmingen. Dette er det jo gode fysikkgrunner til. Altså land varmes raskere enn hav, rett og slett fordi det har lavere varmekapasitet. Så er det noe med å ha... kontrasten mellom dag og natt og sånne ting. Også det med nord er litt fordi at når det blir varmt så smelter det mye snø og is, og da fanger du opp mer energi. Men også enda mer fordi at du har, altså sola skinner jo på ekvator, og der du samler opp energien først, og så mister jorda energi fra topp og bunn. Så det er så mye, det mister overalt da, men det er mye energi som transporteres mot Nordpolen og mot Sydpolen. Og når du får litt ekstra energi inn på midten, ekvator er veldig stor, så når alt det skal flyte nordover, for eksempel på nordlig halvkule, så er det ganske mange store områder som skal putte energien sin inn i, rundt Nordpolen. Så der får du en forsterkning da, av oppvarmingen. Det kommer mer energi fra sør. Fordi at denne som vi har kanskje hørt om, i hvert fall jeg har hørt om da jeg var liten, for det er veldig fascinerende, så grønlenderne våre, norske forfedrene våre som dro til Grønland, og så kom det en sånn kuldeperiode på Grønland, men den var lokal, så det var ikke, det leste jeg i boka di, det var ikke en sånn global kuldeperiode. Det var at det var litt sånn kaldt akkurat på Grønland, og så var det kanskje litt varmere andre steder. Da. Nettopp. Og sånne variasjoner har du jo, det har du i dag også. Sentrale Nordre Amerika for eksempel er et område som ikke har varmet seg fullt så mye som andre.
Og det sånne naturlige variasjoner som alltid ligger på toppen av det. Så da vi I hvert fall overvist om at den globale middeltemperaturen har økt med 1,2 grader siden 1850 eller etter noe sånt. Da. Ja. Og det veldig, nå vet jeg ikke, det veldig mye da? Altså, men det du sier at det veldig mye I forhold til de siste 10 000 årene. Ja. Og at det skjer så fort en sånn endring. Det sier jeg også at egentlig så snakker vi om helt feil ting her. Altså den her globale middeltemperaturen, den gør kjedelig. Men den har samme funksjon for jorda som det en febermåling I panna vår har. Altså når du tar opp et termometer og måler 38,5, så jo ikke problemet ditt at det tallet 38,5. Problemet at det et eller annet gærent I kroppen din, som du da antageligvis merker ganske, ganske godt. Feberen bare et symptom. Det det samme jorda. Altså den middeltemperaturen den et veldig godt måltal på hvordan resten av klimaet fungerer. Altså hvor mye ekstremvær vi har, så klart. Det den største og viktigste. Men også hvordan forholdene blir for matproduksjon, hvordan sesongen hvor mye snø du kan forvente å få på forskjellige steder, hvor raskt havet stiger, alle mulige sånne faktorer. Som måles veldig godt, bare med hvor varm jorda i middel. Og når vi da har hatt en 10 000 år lang periode nå, etter utgangene for istid, hvor det nesten ikke har skjedd noe med den globale middeltemperaturen. Den har sunket med noen tiendels grader. Det sånn som gjør jorda gjerne i mellomistidsperioder. Så den begynte da for 10 000 år siden, og så har den sunket fram mot 1850 med ca. 0,3 grader, tror jeg, der, på det meste. Og så har det da plutselig svingt nå opp. Noe voldsomt, 1,2 grader, som langt utenfor noe vi har opplevd som samfunn I absolutt verdi, men det også langt utenfor I hvor raskt endringene går. Det utgangspunktet. Ikke sant? Når du sitter der, ikke sant? Hvis du går tilbake til feberanalogien, hvis du plutselig måler 37,5 en morgen, så du kanskje ikke superbekymret, for du tenker, ok, jeg har fått et eller annet, men dette ikke noe som kommer til å slå meg ut så veldig. Ikke det normalt, omtrent? Jo, det nesten det. Ja, okay, ja. Ikke sant? Altså, du vil kanskje vente nesten 6,5 på morgenen hvis du et normalt menneske, så 7,5 litt varmt. Men hvis du da måler en halvtime etterpå, og da får du 38, og så måler du en halvtime etter det igjen, da får du 38,5, da begynner du å bli bekymret, for da ser du at dette går helt feil retning. Mm. Det litt der vi nå. Ikke bare det høyt, men det går så fort. Ja. Så her det noe som må forklares. Ja, det husker jeg var på en sånn der konferanse, det var faktisk I 2020, og snakket til noen studenter og sånn, og da snakket jeg med en av de andre nevroforskerne da. Så han var liksom skeptisk selv etter klimagreiene, og for han sa liksom, ja, men han trodde det var sola, og så da, ikke sant? Mm. Og så sa jeg liksom, men du må jo tro at disse klimaforskerne noen ordentlige idioter hvis de ikke liksom har tenkt på det liksom. Det liksom, vi jo forskere selv, hvis det sånn der, det sånn åpenbar ting, at vi åpenbart mistro til et helt annet felt. Da. Men for det jo den, klart, når vi går gjennom de mistenkte, har det skjedd noe med sola? Det har jo til en viss grad det, bare ikke på langt nær ikke nok. Altså, sola driver jo de store istidsvariasjonene, og alt, eller jordas bane rundt sola, det det som har drevet variasjonen fram til nå. Så første mistenkt er sola, og den følger vi veldig godt med på. Vi har hatt satellitter siden slutten av 70-tallet som har fulgt med på den. Vi har målinger av solflekkaktiviteten som forteller oss mye om innstrålingen og alt sånt. Og I den perioden, vi kan sette tall på det, 1,2 eller 1,1 det rapporten fra Gumma-panelen nå sier, for den tar en 10-årsmiddel. Så la oss holde oss til den 1,1. 1,1 grads oppvarming siden 1850. Vi sjekker hvor mye av det som kan skyldes sola, og hvor mye av det som kan, sjekkes, som kan skyldes interne variasjoner på jorda, altså endringer I havstrømmer og den slags naturlige faktorer. Og når du tar alle plusser og minuser og setter tall på sånn, så kommer tallet som kommer ut null. Ikke fordi dette gidder vi ikke å se på, men fordi at når du ser på, liksom, du måler endringen I energiinnstråling, du kjenner til havstrømmene, du måler til og med energiutstrålingen på jorda på forskjellige bølgelengder og alt sånt, så får du at tallet null nå, med en viss vitenskapelig usikkerhet rundt. Hvis det hadde vært sånn at du da, som forfengelig forsker, antageligvis like forfengelig som meg, hadde funnet av at det en feil I beregningene, så egentlig det liksom 1 grad som skylder sola. Ja, så ville jo de, ikke sant? Da ville du kjempeberømt. Ja, blitt berømt, og da blitt sola sammensett, og da kunne reist rundt og fått litt gratis drinker, og si, ja. Paraplydrinker. Så poenget liksom at det ikke noe insentiv til liksom at nå holder vi på, liksom. Nei, det ikke sånn det fungerer I det hele tatt, det det motsatt. Sånn Nei, da, og igjen da, så det jo sånn at her det jo bare å gå inn, hvis man ønsker, så det bare å gå inn og lese
fagartiklene, se på målingene, og de veldig lett tilgjengelige, akkurat de målingene der. Dette ikke basert på klimamodeller eller noe sånt. Dette hvis du kan bruke det også, så klart, få samme svaret. Men i utgangspunktet så det basert rett og slett på målinger av sola, jordas bane rundt sola. I den grad sola skulle gjort noe nå i det siste, så det å avkjøle. At den har vært en litt annet slapp Da sjekker vi sola ut av saken. Da sjekker sola ut av saken. Men andre mistenkt er jo skyene. Skyene er viktig. Skyene er viktig. Ja. De er en vanskelig faktor. Det er jo det vanskeligste som er å beregne. Ikke sant? Tenk deg, når du danner en sky, så er jo det en hel hev med bittesmå vannmolekyler som kondenserer inn på en liten kjerne eller sånt, og blir til små dråper som begynner å sveve sammen i en eller annen rar kollektiv oppførsel. Det blir til en gedigen sky som kan være alt fra noen meter til mangfoldig 100 kilometer. Nå skal du prøve å putte det der inn i en klimamodell. Altså, det vet jo du som er hjerneforsker, altså, du skal ta noe bittelite og gjøre det til å få se på den kollektive egenskapen til noe veldig stort. Det gøy vanskelig. Men heldigvis så kan vi også måle der, og nå har vi jo langtidsmålinger igjen, så lenge vi har hatt satellitter. Vi følger med på skyene. Det skjer interessante ting med skyene som respons på global oppvarming, men inn- og utstrålingen fra skyene har ikke endret seg på en sånn måte at de kan forklare den ene graden. En annen ut av saken. Ja. Og så kosmisk stråling, det får bare ta disse uskyldige mistenkte først. Ja. Kosmisk stråling, for det var litt oppe på, det var et sånt forslag som kom på 70-80-tallet, var det det? Det var det. Veldig, veldig artig forslag. Jeg, som partikkelfysiker synes jeg det er en kjempegøy forslag. For tanken der er det kommet nettopp inn på det sånn om hvordan skyer dannes. Fordi at de dannes når vanndråper setter seg fast på små partikler. Og da må det jo være små partikler der. Hvor kommer de fra? Ja, det visste at de kom fra ganske mange steder, men det visste man ikke så godt da det her kom. Så man tenkte at de stort sett dannes i atmosfæren. Og kanskje det er når det kommer kosmisk stråling inn, treffer et molekyl, lager et ladet ion, som dermed får partikler til å klumpe seg sammen på grunn av elektrisk tiltrekning, og så klumper det seg større. Så det vil si at hvis du får mer kosmisk stråling inn, så får du også flere sånne kondensasjonskjerner for skyer, dermed får du mer skyer, dermed får du mer avkjøling. Så kosmisk stråling inn betyr en kaldere jord. Og så må du ta med at solas magnetfelt egentlig beskytter oss ganske godt mot den kosmiske strålingen. Så når sola er i en aktiv fase, så er det magnetfeltet sterkt. Da blir det mindre kosmisk stråling, da blir det mindre skyer, da blir jorda varmere. Så har du en kobling for solas aktivitet til temperaturen på jorda. Det er en helt utmerket vitenskapelig hypotese. Det er kjempefin. Og så var det til og med en periode der, hvor man så i noen år at sky... Det var noe med målinger av kosmisk stråling og solas magnetfelt, det kjente man til, og så man en samvariasjon med skymengde eller noe sånt i noen kort periode. Så da var det noen som mente at det var en god kobling. Det viste seg veldig fort etterpå ikke stemme. De slutta å samvariere og sånt, og så har man etter hvert gjort masse eksperimenter. Man har gjort svært eksperiment på CERN. Man har laget et sånt kammer på størrelse med et rom her omtrent, hvor man kan teste det. Skyter inn tilsvarende kosmisk stråling og se på partikkeldannelse og dråpedannelse og alt dette her. Det er hyggelig for deg som gammel partikkelforsker å komme til CERN igjen, da. For det er der man selvfølgelig fant Higgs-bosonen i disse partiklene, og så kan du dra hjem og... Ja, altså cloud-eksperimentet er supert, og man har lært masse om skydannelse. Det man også har lært, som de også måtte anerkjenne i en av vitenskapelige artiklene sine, at dette er viktig, men vi ser jo nå at effekten er alt for liten til å kunne ha noe som helst med global oppvarming å gjøre. Så, men så kommer vi da til den skyldige, og det er jo da denne drivhuseffekten. Og den er jo på en måte naturlig mistenkt, i den forstand at i hvert fall den vet vi, det er da denne liksom, dyna som ligger rundt oss, klærne som ligger rundt oss, som vi vet varmer opp jorda fra en sånn middeltemperatur fra minus 18 grader eller sånn, til pluss 14. Ja. Og den har vært kjent i snart 150 år eller sånn. Mm. Men det som er kanskje litt rart, da, det er at altså, mange sier at CO2, det er denne karbondioksidmolekylet, det er bare mindre enn en promille av det i atmosfæren. Så hvorfor i all verden kan det øke litt sånn CO2? Hvorfor kan det ha så stor effekt på klima? Fordi du sammenligner det med noe som ikke har noe som helst med saken å gjøre, egentlig. Det er litt som å si, altså, hvorfor kommer du og skal ha lønnsøkning i år? Det kan jo ikke ha noe som helst å si, for den norske økonomien er jo så mye, mye gedigen, og din lønn er jo bare et bitte lite tall. Det kan ikke bety noe som helst. Det er det som holder jorda varm.
det jo at når det kommer varmestråling fra bakken, egentlig skulle den stukket av rett til verdensrommet. Hadde den gjort det, så hadde jorda vært minus 18 grader i gjennomsnitt. Og ser du på jorda fra avstand, så den minus 18 grader i gjennomsnitt. Det den type mengden stråling som kommer ut, så et eller annet må holde den igjen ved bakken. Og dette noe, det da de få gassene, de få molekylene som i atmosfæren, som har den egenskapen at de kan fange opp varmestråling. Så det litt sånn som hvis du går med hvis en kald vinterdag og det minus 18 ute, så det kanskje minus 18 grader akkurat helt ytterst på klesplagget, altså på skalljakka eller hva det Ja, jeg prøver å bruke klær som analogi. Ja. Mens man inne ved kroppen det heldigvis ikke minus 18 grader. Nei, da, du har alltid ikke sant, hvis kroppen holder jo ikke 37, det omtrent 30 grader. Det 30 grader ute, så kan du helt fint gå naken ut hvis du vil. Det vil være helt, helt behagelig. Hvis det minus 30 grader ute, så kan du definitivt ikke gjøre det, men du kan fortsatt gå ut bare du kler på deg nok. Det fordi klærne holder igjen varmen. Men mellomargumentet der, at hvis det 30, minus 30 grader ute, så det nesten det samme hvor mange si, neglisjerer eller noe sånt du tar på deg, fordi at de holder ikke igjen varmen. Mm. Det er ikke det som funksjonen, og det resten, liksom, oksygen og nitrogen og de gassene som det mest av i lufta. De har ikke noe med det å gjøre. De slipper igjennom varmestrålingen. Så det noen få, det CO2, det metan, det vanndamp, ikke minst, viktig gass, og en del andre. Men det særlig CO2 og metan da, som de som virkelig er viktige i dette her. Og når vi vet at de holder igjen varmestrålingen, og så går vi tilbake til målingene, og så ser vi at mengden CO2 i atmosfæren har jo økt med snart 50%. Da begynner det seg at her er det noe dramatisk som foregår. Det det eneste stedet i hele klimasystemet hvor du finner en dramatisk endring i en årsak. Ja. Så det liksom god fysikk. Det helt klart at det endrer seg fordi vi har sluppet ut. Ja. Så det liksom... Ja. Så det det. Og så ser vi jo hvor den ekstra CO2 kommer fra at vi forbrenner kull, olje og gass mye. Da. Ja, det må man også begrunne så klart, men nå vi egentlig kommet tilbake igjen til det jeg kalte klimaforskningens kjernefortelling i stad. Vi har hatt alle leddene. Og av alt det vi slipper ut, så det vel da omtrent halvparten som havner i atmosfæren, og så en fjerdedel i havet og en fjerdedel til plantene. Sånn det i dag. Det er sånn naturen fungerer akkurat. Til plantene, det bra da. De vokser mer da. Absolutt. Ja. Så, det er jo riktig at det en sånn livsgass for plantene. Absolutt. Karbon jo... Havet det ikke så bra, for det forsurer det og sånn. Det forsurer det. Altså, havet gir jo klimatjenester av dimensjoner. Det både tar opp karbon, og det tar opp 90% av energien fra global oppvarming. Men uten havene så hadde ikke dette gått bra i det hele tatt. Så, men altså her vi, det vi sikre på da, at det skyldige da at økt temperatur skyldes økt CO2. Og så selvfølgelig spørsmålet da, som vi alle... Delvis økt CO2, la oss modellere. Ja, for det som så viktig, altså det av disse, to steg tilbake igjen, av disse 1,1 gradene, så det 1,1 grad som menneskeskapt. Så det 100% pluss minus 20% hvis vi skal ha usikkerheten. Ja. Men det ikke bare CO2. Og det er det viktige. Når vi nå skal videre snakke om løsninger og scenarier fremover og sånn, så må vi ha med hele spektret. Tenk på metan, tenk på aerosoler, tenk på en del andre drivhusgasser. Ja, for aerosoler det kanskje som minst kjent, for aerosoler jo ikke en drivhusgass. Det er noe annet. Det sånne små partikler som bare svever rundt i luften, noen sotpartikler sånn som inne i eksos og sånn. Ja. Og de faktisk, de har hjulpet oss, ikke når det gjelder luftforurensning, men de hjelper oss i forhold til temperatur. Ja da, litt flåste sagt, så har vi forurenset oss til et kaldere klima, eller til lavere klimaendring. Altså, tilbake igjen til den her 1,1 graden. Av den 1,1 graden så har drivhusgasser, som altså CO2 og metan særlig, pluss den andre, de har forårsaket 1,5 grad. Altså mer. Mens aerosolene har avkjølt med nærmere en halv grad. At nettoen blir... 1,1. Og det ganske store effekter. Ja, sånn at hvis du nå finner en si at vi bare fortsetter å slippe ut CO2, men vi finner en av det rensesystem for å fikse opp luftforurensningen, så får du jo plutselig et kjempehopp i global oppvarming, fordi at du mister den avkjølingen fra luftforurensing. Det ikke det et realistisk scenario, men det, liksom, det viser at du nødt til å ha med, når vi nå skal snakke om de ordentlige løsningene, de som virkelig tar oss til 2070, så må vi ha med alle disse forskjellige elementene, for at vi ikke risikerer å få noen overraskelser fra andre påvirkninger. Ikke gjøre noe i hurten og strupen på en ting, og så lager det problem på andre måter. Nettopp. Ja. Men et viktig spørsmål hvor mye høyere temperatur gir økt CO2? Og da dette denne klimafølsomheten, det virker som et begrep, altså hvor det viser at hvor mye øker temperaturen hvis du dobler CO2?
Ja. Det et viktig spørsmål, ikke det? Jo, 3 grader omtrent svaret. Ja. Det men det, de tar veien vært ganske lang. Ja. Kanskje ikke, for det jo en artig historie. Det der. Dette jo liksom kunstig tall, men det kommer tilbake til liksom, hvis du skrur opp termostaten i huset ditt med et hakk, hvis du ikke har en moderne termostat som faktisk har målere som har grader på seg, men bare sånn 1, 2, 3, 4, 5. Hvis du skrur den opp på 4-5, hva skjer egentlig med temperaturen i huset? Hvor mye varmere blir det? Det må du bare teste. Og det samme gjelder med jorda egentlig. Altså, hvis vi finner ut hvor følsom jorda er for at vi styrker drivhuseffekten, ikke sant? Så mye sterkere drivhuseffekt, hva tilsvarer det egentlig i oppvarming? Drivhuseffekten, det energiopptaket, det måler du i watt per kvadratmeter. Som en sånn håpløs fysikerenhet. Liksom. Det sier deg ingenting om noe reelt. Men det finnes altså en overgang mellom den der endringen i watt per kvadratmeter og temperaturøkning i grader Celsius. Det den overgangen. Så klimafølsomheten sier altså hvor mange grader for en dobling av CO2-konsentrasjonen. Og det enkle måten å finne ut det på er jo bare å doble jordas CO2-konsentrasjon, ikke gjøre noe som helst annet, og så vente en par hundre års tid, og så måler vi. Du kan si at det delvis det vi på vei til å gjøre, bortsett fra at vi har fucket opp fra starten, for vi har gjort mange ting. Vi har endret CO2, vi har endret metan, vi har endret aerosoler, vi har hogget ned skoger, vi har laget parkeringsplasser. Det er et ulydig eksperiment. Ja, rett og slett et dårlig design-eksperiment, hele disse greiene. Og da er vi tilbake igjen til at vi må bruke alle mulige typer informasjon vi har til å finne ut dette her. Vi har jo tidligere tiders målinger. Det er jo egentlig det samme som skjer nå med jorda som når den går inn og ut av istidene. Sånn at vi kan lære mye av det. Vi kan så klart bruke klimamodeller og putte inn så mye vi overhovedet klarer og se hva de sier. Og så kan vi bruke de her de siste 150 årene. Da. Selv om det et dårlig design-eksperiment, så er det et eksperiment. Så vi kan lære mye av det. Og der har man funnet at svaret er 3 grader omtrent. Det svaret er et litt sånn forskersvar. Ja. Men, så hvis vi startet på 280 parts per million, da, CO2, ja. Og så må vi da håpe vi ikke havner der, men hvis vi dobler til 560, så vil det da gi en temperaturøkning på 3 grader. Over tid, ja. Ja, over tid, ja. Hvis det var det eneste som skjedde. Ja, hvis det var det eneste som skjedde, ja. Så, det er det, men liksom, det tallet er viktig. Men det tallet har vi egentlig hatt en stund. Problemet har vært at det er ganske stor usikkerhet rundt det. Det har vært en viss mulighet for at det var mye lavere, som jo ville vært fint, for da var vi mindre følsomme. Og så har det også vært en viss mulighet for at det var mye høyere. Og at aerosolene særlig da har lurt oss til å tro at klimafølsomheten er lav, for de er sterkere enn vi har hatt en sterkere effekt enn vi har trodd. Og det ville vært ganske dumt, for hvis vi da, når vi nå rydder opp i luftforurensingen, som vi jo gjør, så vil det bety at global oppvarming vil skyte skikkelig fart. Det er en viss sjanse for fortsatt, men i den forskningen som ligger til grunn for den nye rapporten fra klimapanelet nå, der har feltet gått sammen og faktisk klart å snevre inn den usikkerheten. Ja, men det er litt det du forsker på. Jeg har ikke vært så mye med på det, men vi har en virkelig stor internasjonal eksperten på det, heter Trude Storhølmo, og jobber på Universitetet i Oslo. Hun leder kapittelet på det i denne rapporten nå, så vi har ekspertisen i Norge. Jeg er litt med på det, men ikke mye. Og så har vi dette med, ok, det med å øke temperaturen. Her i Norge så synes jo det høres nesten litt hyggelig ut å bli litt varmere her. Men det er ganske mye risiko som følger med det. Og da er det dette viktige begrepet klimarisiko. Og så er det vel to ting. Altså, klima er ikke bare liksom middeltemperaturen. Det er også det at det blir hvor mye varierer det rundt middeltemperaturen. Altså dette variasjonen i været. Og begge vil vel da øke med økt temperatur. Ja, og igjen så er det her med at temperaturen er ikke egentlig det viktigste. Altså, om det blir litt varmere, gjennomsnitt 1 grad varmere, who cares? Men når den aller varmeste dagen, som er varmere enn du noen gang har opplevd før, plutselig blir 1-1,5 grad varmere igjen, da begynner man å merke det. Ikke her i Norge, for vi lever på den kalde enden av det akseptable, men si i Pakistan, India, Midtøsten, det er et sted hvor man allerede lever helt på kanten. Når du får den der økningen i både lengde og intensitet av hetebølger, som man jo så klart får når ting gjennomsnitt blir varmere, så begynner det å få ganske store konsekvenser. Og så er det nedbør, alt som har med nedbør å gjøre, er vi mye mer følsomme for. Vi ser jo klart landbruket i Norge sliter hvis det er for kaldt eller for varmt, men de sliter enda mer hvis det er for tørt. Vi så det i 2018 for eksempel, når vi hadde en både varm og skikkelig, skikkelig tørr sommer. Da trynet jo mye av landbruket, fikk skikkelig problemer av forståelige grunner. Da var man langt utenfor det man forventet, og da begynner det å bli konsekvenser. Og det her illustrerer da begrepet klimarisiko.
Hvis jorda blir 1,1 grad varmere, det ingen som bryr seg om det tallet egentlig. Det vi bryr oss om, det for det første de fysiske endringene, andre fysiske endringene som kommer, altså i det vi kaller hazards, eller farer. Det kan være ekstremvær, det kan være endringer i sesonger. Altså for biologien kan det være ille hvis sesongen begynner å komme, hvis våren begynner å komme 2 måneder før man vant til, for eksempel. Det kan skape masse trøbbel for dyreliv og så videre. Det den fysiske endringen. Så det hvor utsatte vi for den endringen. Vi kommer tilbake igjen til alltid tilbake igjen til India som et eksempel her, for at India er et område hvor klimaendringene går ganske fort, og hvor det veldig mange mennesker, bor over 1 milliard mennesker i det, ok, det ikke et lite land, men relativt sett lite i forhold til folketallet, da man veldig utsatt for endringene. Men så kunne det jo vært at India var et fantastisk rikt land, hvor alle hadde superlyskvalitet, og du hadde full mulighet for å evakuere og hjelpe, og full aircondition i alle hus og alt sånt. Og da kunne du godt vært veldig utsatt for det, men du hadde ikke vært så sårbar. Nå vet vi også at det heller ikke tilfelle. Det veldig mange mennesker i India som ikke har tilgang til på siden, nesten noe som helst. Og da har du altså høy grad av fysiske endringer, du har høy grad av eksponering, altså det mange som utsatt for det, og de i tillegg skikkelig sårbare, for du har ikke de strukturene rundt som skal til for å fange opp når det virkelig skjer noe gærent. Da får du skyhøy klimarisiko. Store idrettshaller med aircondition som man kan krype inn i. Nettopp. Så det alle de tingene kombinert. Du må se på alle tre faktorene, det da du får en risikovurdering. Og det når du gjør det, at du virkelig begynner å se hvordan klimaendringene faktisk påvirker oss rundt omkring på jorda. For det ser man allerede med hetebølgene. Altså nå man oppe i 1,2 grader, og med Parisavtalen skal man holde seg under 2. Mm-hmm. Men allerede mellom 1,5 og 2 grader, så er det ganske mye, altså forventer man mye flere hetebølger, ikke sant? Det gjør det. Endringen der går veldig raskt. Og husk, vi har nå fått 1,1 grads oppvarming. Og da det fristende, særlig for oss her i Norge, å si at ja, men dette gikk jo fint. Altså, ja, landbruket fikk vondt i 2018, liksom, men det kan vi alltid betale oss ut av og gi litt mer subsidier, og så går det greit. Veldig mange steder i verden så ikke det tilfellet. Du har sterke endringer allerede. Men skal man også huske at vi har ikke sett den fulle effekten av 1 grads oppvarming enda. For der hvor ja, vi har bygd samfunnet for å tåle i hvert fall opp i 50 års hendelser. De vet vi har gode nok målinger til å vite hvor høy blir den kraftigste flommen på 50 år, for eksempel. Det tar vi hensyn til, og det kan vi stort sett takle. Deremot, når det blir 200 års flom og sånn, da begynner vi å snakke om ting som virkelig begynner å gjøre skade. Men hva om klimaendringene nå har gjort at den gamle 200-årsflommen har blitt en 50-årsflom, sånn at den kommer 4 ganger oftere? Det vet vi jo fortsatt ikke, fordi at den kommer tross alt likevel fortsatt bare en gang hvert 50 år. Og hva da med 500-årsflommen? Hvor kraftig blir den nå? Når den først, eller hvor hyppig kommer den? Og hva blir den nye 500-årsflommen? Vi har flyttet oss over, så det de virkelig ekstremene, de som virkelig ødeleggende. Og der har vi bare ikke, det verste eksempelet på det nå, det jo tragisk å bruke det som et eksempel når det er så nytt, men det jo Tyskland i sommer, hvor det kom altså en sånn meteorologisk situasjon som ga deg voldsomme regnmengder på toppen av en bakke som allerede var vassdrukken, så vannet kunne ikke renne bort noen sted. Og det ble jo sendt ut forvarsel. Men folk regnet med at det betydde at okay, nå må jeg legge på noen sandsekker, sånn at jeg kanskje ikke får vann i kjellerne. Vi var ikke vant til hvor kraftig og hvor fort den økningen i vann virkelig kom. Så endte det opp med de tragediene som du har der. Dette vi ikke vant til i det hele tatt, det da de virkelige skadene kommer. Så altså, det kommer jo en sånn rekke, altså du snakker om disse ekstremvær, jeg hadde akkurat en kollega i New Orleans som fikk ødelagt huset sitt på grunn av denne orkanen Ida, som blir sterkere og hyppere, og det blir også da en del sånne skogbrandfare, og en del ting som skjer sånne, altså klima endrer seg litt rundt omkring værmønstre og sånne ting, og det du skriver at det største klimamareritt er egentlig dette med mat. Da. For at der det allerede at hvis du får da områder av, ja, hvor du får hvor du ikke kan dyrke mat, enten en sesong, eller enda verre hvis det liksom blir, eller hvis det blir matkrise, matproblemer, altså klima, værproblemer, mange steder på jorda samtidig.
så kan vi få absolut store problemer med å få nok mat. Ja, vi, det jo mange steder i verden hvor det problemer med mat allerede. Altså på det store og det hele så går det jo bra. Vi har klart å fikse et landbruk som nesten klarer å fø de snart 8 milliarder mennesker vi er. Rett nok med miljøkonsekvenser og alt sånt, men det er mat tilgjengelig verden over. Men det jo på basis av ikke bare en, men tre jordbruksrevolusjoner. Hvor man, altså, vi fullstendig avhengig av kunstgjødsel på verdensbasis, og et veldig, veldig finjustert jordbruk, som da klarer å produsere nok, men det på grunn av det store industrialiserte jordbruket på godt og vondt, men det bare innsi at vi fullstendig avhengig av det. Og det som skjer nå jo at forholdene for det jordbruket, det finjusterte jordbruket, i ferd med å forandre seg. Og det vil ikke plage alle hvert eneste år, men hvert år nå så ser du jo land eller større områder som har store problemer, og noen steder så har det også vært over lang tid. Sentralamerika et eksempel, Madagaskar et annet, hvor delvis er det naturlige variasjoner, bare at det har blitt så ille akkurat nå, men det naturlige variasjoner på toppen av en klimaendring. Etter hvert så skjer det på flere og flere steder, og de som jobber, dette utenfor mitt felt, men jeg hører på mine kolleger, de som jobber med matrisiko, de sier jo at selv ved 1 grads oppvarming, som det vi har nå, så øker du voldsomt risikoen for lokale regionale matsjokk. Altså at matforsyningen kollapser et sted med sult og problemer som følge. Bare du går til 1,5 grad, så øker du sterkt risikoen for at dette treffer på mange områder samtidig, sånn at du kan få et regionalt kollaps, altså type hele Afrika, hele Sør-Amerika eller et eller annet sånt, som får matproblemer på en gang. Og klart, det påvirker hele verden. Fordi at en ting man må inn med nødhjelp, men det globale matsystemet henger så tett sammen. Det ikke bare å... Altså, vi jo ikke selvforsynt i Norge, selv om vi er ikke så langt unna som man kanskje skulle tro heller. Men vi tenker jo litt at vi kan alltid kjøpe mer, og vi har såpass mye penger at vi tåler at matprisene går opp litt. Men det jo ikke det som vil skje. Det lite mat et sted, så selger man ikke den maten. Da holder man på det og prøver å fø sine egne. Det sånn smittevernet utstyr i pandemien. Ja, det er det. Da fikk man det ikke inn fra Polen og sånn, da ville jeg ha det selv, selvfølgelig. Det helt fornuftig, og det er klart det er mange land som mindre selvforsynte enn det vi mange områder, og de vil jo da prøve å få tak i den maten, så klart, for de ønsker jo å forsyne sine egne. Hvis du skal ha en dystopisk vei til globale konflikter, så er det å strype igjen på mattilgangen det første steget. Det forteller jo også at det med klimarisiko også knyttet til hvilken grad, altså et veldig sammensveiset verden, hvor land greier å samarbeide, så er liksom klimarisikoen mindre. Da, ikke sant? Hvis vi i Norge for eksempel, hvis folk sulter i Finnmark, så tror jeg hele resten av landet vil liksom... Ja, det er det. Da sitter jo ikke vi sør og bare ser på det. Ja, det får vi da inn i hoppet. Ikke sant? Men sånn er det på verdensbasis. Men når det reelt er for lite, da begynner man å få et problem. Det er akkurat det handler om, da, om nettopp den der risikoen. Det er jo risikoen. Veldig mye doom and gloom her. Altså, men det som er veldig bra, tenk hvis det hadde vært at det var sola sin skyld. Mm-hmm. Sola bare varmet opp. Hva skal vi gjort da? Nå vet vi at det er vi selv som har laget problemet. Og det betyr også at vi har sleppet CO2, det betyr også at vi sitter med løsninger. Vi vet hva problemet er. Så det er ganske lett problem, det er liksom en lett eksamensoppgave å gi. Da. Det er liksom hvor det blir klimaneutral i 2070, det er en linje. Da. Ja da. Ut grei. Grei ut om det, men så er det jo hvordan du skal gjøre det da, uten å ødelegge de samfunnsfunksjonene som vi tross alt er avhengig av. Men hvorfor slipper vi ut CO2 i dag? Ja. Hvorfor er vi så slemme mot oss selv at vi slipper ut CO2? Det er jo ikke det handler om. CO2-utslippene er jo der på grunn av at vi henter ut energi til å drive samfunnet. Det industri, det transport, det matproduksjon, det husene våre, det liksom alle de tingene som driver selve samfunnet, og det ingen som sagt at vi skal slutte med alt det. Da kan vi bare pakke sammen. Altså, jeg skal begynne å snakke litt mer om fremtiden, men først skal jeg snakke om dette med et veldig viktig verktøy, for selve det vi har snakket om nå, å etablere at dette her foregår med drivhuseffekten og sånn, det forutsetter ikke veldig avanserte matematiske klimamodeller. Men man har heldigvis disse matematiske klimamodellene, som da viser seg når man går tilbake, ikke sant, og tester ut med liksom, i hvilken grad har de greid å forutsi vær i
tidligere, og endringer når vi legger på CO2 og sånn, det stemmer veldig, også et veldig, veldig bra da. Veldig godt faktisk. Så det jo fantastisk fint, for da kan vi også bruke det til å teste ut av ulike scenarier fremover. Mm-hmm. Ikke sant? Hva hvis vi slipper så mye metan, og ditt natten så mye refleksjon, og det. Så du har jo et veldig sånn, du kan simulere fremtiden da, til en viss grad da. Men hvordan disse modellene? Er de veldig like de som brukes til å beregne været? Det er jo fantastisk at man kan regne ut været. Alle værevarslinger som dere ser på smartphonene deres regnet ut, mm-hmm. og mer og mer nøyaktige. Det jo den samme typen modeller for så vidt, men brukt på ulike måter. Altså de med været, de har jo da veldig høy romlig oppløsning, veldig høy tidsoppløsning, sånn at du skal klare å beregne liksom akkurat det lavtrykket, og hvordan det snurrer rundt, og om det treffer nord eller sør for Lofoten. Det er sol på oss og regn i vestby. Sånn kan det jo på Meteorologisk institutt, og de har noen veldig, veldig presise modeller som kan beregne fram. Men samtidig så har jo de da dette her kaosproblemet og problemet med input som gjør at selv de kan ikke beregne mer enn en uke fram eller noe sånt. Men det selv, det jo imponerende godt. Mens de store globale klimamodellene, der har vi den samme grunnleggende fysikken og kjemien og geofysikken og hva det nå skal være. Så alt sammen er puttet inn. Men der kjører vi mye grovere romlig oppløsning, sånn at det går an å beregne dem over lang tid, og vi bryr oss ikke om liksom, akkurat hvordan de prøver å beregne været på daglig basis også, men det liksom ikke det de er laget for. De er laget for liksom, den store, langsiktige utviklingen. Jeg kan ikke spørre dem akkurat hvor mange dager her på Ås som kommer til å ha regn over en viss mengde. Men jeg kan se på Sør-Norge som helhet. Ja. Så det er som nivå man er på. Det kan jeg beregne da 100 år frem i tid under forutsetning av forskjellige typer utslipp. Og det jo det fine med det vi snakket om tidligere, at denne 1,1 graden igjen, for å komme tilbake til den, den er 100% pluss minus 20% på grunn av våre utslipp. Og det betyr jo også at det våre utslipp som teller noe videre. Så den eneste virkelige antakelsen vi må gjøre for å se på fremtiden er hvor mye slipper vi ut av de forskjellige drivhusgassene. Hvor vi skal ta hensyn til vulkaner og sola og alt sånt også, det gjør man, men de har ikke så stor effekt. Selv på 100-årsskala. Så vi kan anta enten at vi slipper ut masse, kan kjøre kjempehøye utslipp, ikke sånn urealistisk, altså sånn tullete høye, men si at vi gjør noe så sprøtt som å liksom, si forby sol og vind og subsidiere kullkraft. Ikke sant? Det ingen som tror at det kommer til å skje, men i en sprø verden hvor man velger sprø mennesker tilbake til makten, det har vi jo aldri gjort, har vi det? Så ta noe det øvre av det som ville vært mulig dersom man hadde sprø mennesker ved roret. Og så kan du på en annen side så kan du ha helt nederenden, du kan som se at verden omtrent går inn i krigsøkonomi, som du kaller det, altså sånn helt reduksjoner, altså nesten som vi hadde nå under covid, altså verdens regjeringen går inn og tar over og styrer samfunnet og sier at nå stenger vi ned alt, hvor raskt kan vi få utslippene ned da? Og da har du, ikke fordi du tror at noen av ytterpunktene er realistiske, men da har du spent ut hele mulighetsrommet for tiden fremover, og så havner virkeligheten i hvert fall et eller annet sted imellom. Og det kan man gjøre, og da de fleste modellene relativt enige. Og de beregningene også blitt mye sikrere nå som vi har fått en bedre oversikt over klimafølsomheten. Ja. Det henger sammen, de her litt sånn teoretiske vurderingene av hva skjer når du dobler CO2 og alt sånt, det putter man jo inn i modellene. Sånn at dette er sånne parametre, som man er usikre modellparametre. Men altså, modellene, det selvfølgelig datamaskinmodeller, så du sitter på en datamaskin inne i wherever du sitter, kanskje i Tårnveien, eller kanskje, du kan jo sitte hvor du vil. Du kan sitte hvor du vil. Og da kjører du da disse modellene på store datamaskiner, da, kanskje litt rundt omkring. Store supercomputere. Altså, vi har noen i Norge. Norge har en par tre sånne store supercomputersenter. Ja, vi bruker dem i gruppa hvor vi også. Ja da, det er jo kjempenyttig, supergodt verktøy. Og så har vi svære internasjonalt, og så er det de som bruker Amazon Cloud og en del sånne ting også etter hvert. Altså, du kan bruke hva som helst som kan gjøre beregninger, men disse modellene er ganske tunge. Men de gir deg jo et ganske klart svar at fra liksom, topp til bånd, hvis vi ser på det da, det meste, hvis vi virkelig hardt går inn for det, så kan vi greie å få verden til å global oppvarming på totalt 5 grader omtrent innen 2100, og mye mer etter det, som er absurd, vanvittig mye. Hvis det bare saboterer på en måte. Ja, så den øvre muligheten er der fortsatt. Bare som et lite ris bak speilet, man skal være klar over den. I andre enden, helt nedre enden, så ligger vi mot slutten av århundret på 1,5 grader. Ja. Så det er liksom mulighetsspektret vårt på en måte? Ja. Og husk den der 1,5 graderen, det er jo det laveste. Altså, man sa jo i Parisavtalen at man skulle holde oss godt under 2 grader, prøve å jobbe ned mot 1,5.
For det første så det da tydeligvis det beste vi kan klare, selv om vi gjør sånne helt crazy ting som har liksom virkelig aktivt skru ned. Hvis jeg hadde skrudd av all CO2-utslipp nå, det jo helt umulig å tenke seg, og det ville lage forferdelige katastrofer. Så skrudd av alt, det kan man jo gjøre, men det også et scenario, det ikke realistisk, men siden vi hadde skrudd av alt over natta, det et interessant eksperiment, for da det faktisk to ting som balanserer. Det ene at vi har 1,1 grads oppvarming nå, men det egentlig for lite i forhold til hvor mye CO2 vi har sluppet ut. Vi ikke helt nådd opp, vi hadde skrudd opp termostaten, men huset har ikke helt rukket å bli varmt enda. Så egentlig så vil det fortsette å varmes opp, men når du skrur av CO2-utslippene, så vil jo havet fortsette å ta opp, og plantene vil fortsette å vokse bedre, så de fortsetter å ta opp litt, sånn at CO2-konsentrasjonen går ned, så svekker du drivhuseffekten igjen. Og de to vil faktisk omtrent balansere hverandre. Så hvis vi hadde sluttet å slippe ut alt i dag, så ville global oppvarming stansa relativt raskt, og så ville den fortsatt ha vært flat fremover. De ville kompensert hverandre, i hvert fall i en 50-årsperiode. Så beste vi ikke kan håpe på, selv i sånne helt teoretiske situasjoner, å ikke få mer global oppvarming. Med mindre vi da begynner å kunstig fjerne enda mer CO2 fra atmosfæren. Det kunne vi gjort på toppen. Ja, for at i boka skriver du, det beskriver disse ulike scenariene, mm-hmm. og kanskje også da det som det man vil ende opp med, selv om man greier å gjøre alt riktig, mm-hmm. på en måte da, man greier å bare ta fornuftige beslutninger, mm-hmm. Så vil man ende opp med kanskje noe av det du beskriver med det, gradvis nedfasning av CO2-skip, mm-hmm. Slik at vi da havner i null netto i 2070. Ja. Så da trenger man en del klimatiltak. Og hva slags tiltak kan man? Altså, en ting jo å bruke mindre energi. Det jo det første og det enkleste. Ja, effektivisering. Altså, ja, altså, vi kan si det. Vi kan ikke spare oss og effektivisere oss til et stabilt klima. Det ikke sånn at bare vi slutter å drikke så mange kopper kaffe og slutter å fly på ferie, så stabiliserer vi klima. Det er ikke der det er. Men kjerneutfordringen for klima jo hvordan vi henter energi ut fra naturen. Så, og vi har ikke egentlig en energikrise. Sola og vinden har mer enn nok potensial i utgangspunktet, hvis vi vil, til at vi kan skaffe oss energi. Altså, ja, jeg vet at vi får andre naturproblemer, det får vi komme frem til, men som rent for CO2 og klimamessig, så det nok der. Ja, for det jo litt kult i forhold til disse andre krisene, at energi, det får vi fra sola, og så lenge vi vil, eller i hvert fall i 5 milliarder år, og det får være lenge nok. Mens når det gjelder natur, så har vi på en begrenset mengde. Vi har en viss mengde, kan du si, atomer, en viss mengde grunnstoffer, og der lages det ikke nye da. Men i hvert fall som med energi, så det da i prinsipp nok som kan hentes inn fornybart. Ja, i prinsipp nok. Men hvor raskt klarer vi å legge om til det, utfordringen? For i dag så altså nesten all energiproduksjon på hele jorda kommer fra fossile kilder. Og det handler jo ikke bare om å bytte ut kraftverkene. Altså, veldig mange steder så jo ting elektrifisert. Altså, om lyset fra lampene rundt oss nå kommer fra et vannkraftverk, et kullkraftverk eller en vindmølle eller hva som helst, det merker ikke vi i rommet her. Men når du har en stor fabrikk som trenger noe prosesskjemi eller noe sånt, trenger høy temperatur, så har de en høyst sannsynligvis en dieselbasert forbrenning. Og den kan du ikke bare bytte med strøm. Det går ikke, du får ikke nok energitetthet. Så det en lang vei å gå for å legge om samfunnet til å bruke andre energikilder. Olje, kull og gass en helt fantastisk energibærer. Det derfor vi har brukt det, det derfor det har vært så suksessrikt. Derfor tar det oss den tiden. Og for å lette overgangen, så er det beste vi kan gjøre akkurat nå å bruke mindre energi en periode. Fordi at da reduserer vi med en gang bruken, og så gir vi industrien litt bedre tid til å bygge opp fornybar sektoren. Abre med det, hvis man skal tenke med litt sånn bedriftsøkonomiske øyne, det samtidig så svekker du markedet. For da får du mindre energibruk, og da blir det også mindre økonomisk lønnsomt å legge om til nye energikilder. Så lenge hvis økonomi alle tings mål, så er selv effektivisering et problem. Ja. Så vi har liksom skapt en ganske vanskelig situasjon for oss selv. Det er sant. Men der det jo også da, som folk foreslår med da, ikke sant, at du har avgifter på de, på CO2-avgifter, på utslipp av CO2, eller kvoter. Da. Så det er jo liksom et sånt økonomisk verktøy du har der til å styre som du ønsker. Så det også et tiltak da, ikke sant? Ja. Og det å legge inn sånne økonomiske insentiver. Men det må i hvert fall en sånn ny energimix inn da, med sol og vind,
Og atomkraft, kanskje? Kjernekraft, hvis man ønsker. Altså, det der, de fleste klimaforskere har jo et eller annet synspunkt på kjernekraft også. Men ikke sant, det er litt som med vindkraft også. Altså, det er en litt annen type debatt. Ja. Vindkraft er sett klimamessig helt utmerket for at du henter det er CO2-fri energi. Problemet kommer når hvor du plasserer vindmøllen hen. Og det samme er med kjernekraft. Sett med klimaøyne så er den helt utmerket, for du har ikke CO2-utslipp under produksjonen, og den er stabil, og den kan gå døgnet rundt og alt sånt. Den er kjempefin. Problemet kommer når du skal diskutere andre samfunnsmessige ting, og hvorvidt du tror du kan løse avfallsproblemet og alt sånt. Klimaforskere, eller de som jobber med klimascenariene, de bryr seg katten om utslippsproblematikken. Og uhelseproblemene med kjernekraft. De bryr seg kun om én ting, det er penger. Økonomi. Jeg kan se om det er godt eller dårlig, men det er økonomer som lager disse fremtidsscenariene, og det er kun lønnsomhet. Og de sier at grunnen til at kjernekraft ikke slo an, det har ingenting med folkeopinionen å gjøre eller noe sånt, det har å gjøre med at den tapte økonomisk mot kullkraft på 70-tallet. Jeg har ikke nok fagbakgrunn til liksom å virkelig gå i dybden på den argumentasjonen, men det sier man alle sammen. Og så må man se videre da. Tror du at de økonomiske forholdene for kjernekraft vil bli bedre eller dårligere? Og en CO2-avgift vil jo gjøre kjernekraftproduksjon mye bedre. Så da er det noen scenarier hvor kjernekraftbruken øker med 400% eller noe sånt fram mot slutten av århundre. Det er også andre scenarier hvor den går til null. Vi har også hørt i forhold til liksom, utbygging av sol og sånne ting, så er det ikke helt klart at kjernekraft faktisk er... Nei, og det som er interessant, fordi at selv den 400%, da, som bare høres ut som en helt vanvittig økning i forhold til hva vi har i dag, kjernekraften har ikke økt siden 80-tallet omtrent. Så det ville vært veldig, veldig spesielt hvis den økte med 400%. Men selv med den økningen der, så utgjør den en ganske liten del av verdens totale energibruk. Det er ikke der økningen kommer, selv under liksom de beste forholdene hvis du er superkjernekraftpositiv. Det er sol og vind som er de som tar unna store delene i alle scenariene fremover. Og det kommer altså selv fra de som liker kjernekraft veldig, veldig godt. Så det er noe med å si at jeg er ikke nødvendigvis kjernekraften negativ hvis jeg sier at jeg tror ikke det er den store løsningen. Det har med rent økonomiske og mer praktiske løsninger å gjøre. Det er vanskelig å bygge det, det er vanskelig å spre det. Det krever veldig mye teknikk, det krever lang oppbyggingstid. Men på den andre siden så er det veldig mye forskning som foregår også, så det er, altså bare for å ta en liten spark på det før vi forlater det temaet der. Klart, hvis vi hadde kastet de samme ressursene på kjernekraft som vi i dag bruker på å prøve å få til karbonfangst og lagring for eksempel, for å kunne forlenge fossilalderen eller på å bygge opp vindkraft, så er det klart det er en del tekniske problemer som avfall og sånn som vi kunne ha løst der også. Det handler litt om vilje også. Ja, for dette er viktig, altså dette med den nye energimiksen, hvor det er noe fossilt og noe fornybart, og så da atomkraft da, kanskje. Mm-hmm. Men så er det da, det er jo en fantastisk ting, og det må vi inn også, at vi må få fanget en del CO2, altså få negativ utslipp. For selv etter 2070 så vil vi måtte bruke noe, antageligvis måtte bruke noe fossile brensler, og da må vi få samle alt CO2-en, eller i hvert fall nok CO2, og slik at vi går netto i null. Da. Så hvordan kan man fange det da? Det er jo to biter der, altså bare for å si det også. Alle de scenariene hvor vi holder 1,5-2-gradersmålet, de har fortsatt en viss bruk av olje, kull og gass. I hvert fall olje og gass i 2100 også. Det er ikke sånn at fossile brensler forsvinner fullstendig fra miksen. Det er litt fordi at det er en del industrier og en del sånn hvor man forventer at du bare må fortsette, for du har ikke tenkt ut noe alternativ. Og så er det litt fordi du regner med at du kan få til karbonfangst og lagring. Sånn at du kan kjøre et gasskraftverk for eksempel, fange opp CO2-en før den slipper ut og putte den tilbake i bakken. Da er det ikke noe problem, sånn klimamessig i hvert fall. Helt, helt fint. Men i tillegg så vil vi da trenge en eller annen måte å vaske atmosfæren fri for CO2 på. Alle scenariene nå hvor vi klarer klimamålene, de inneholder karbonfangst og lagring mot slutten av dette århundret i ganske stort mål. Derfor er det litt urettferdig om jeg kaller den boka 2070, fordi at vi må faktisk gire opp, det er ikke ferdig 2070, det må fortsette. Men du må også ha det utviklet innen den tid. Så du må bare gire opp. Ja, for det blir i tillegg, for det enkleste er jo da plantetrær. Ja, plantetrær er det fineste, men og hvis vi hadde hatt en uendelig stor jord, så hadde det vært helt utmerket, bare finn nye steder å plante trær. Det har vi ikke. Det er, hvor skulle du satt de trærne? Altså det finnes en del opplagte områder for all del,
Men når man skalerer opp det der, så, det, så, så blir det litt tydelig når du ser på de scenariene at man har liksom ikke egentlig tenkt igjennom hvor i alle dager man skal få aksept for å plassere gedigte skoger og monokulturskoger. Altså de som jobber med biomangfold, de river seg i håret, for du kan ikke bare plante sånne karbonhungrige trær som vokser fort, det ødelegger det for biologisk mangfold også. Så det noe med at det har man ikke helt tenkt på når man har laget disse klimascenariene. Fordi som sagt, de ser primært på økonomi. Og hva som er mest lønnsomt, og mest lønnsom bruk av arealer. Så vi har liksom en liten vei å gå på og sette sammen alle puslespillbitene her, og få det til et realistisk scenario, et fremtidsscenario. Hvis noen har sagt at nå plutselig arealet på jorda doblet seg, så har alle jublet. Det ville vært fantastisk. Ja, kjempefint. Da kunne vi plantet det ned, og så skulle vi komme ganske langt. Men hvis vi tenker på sånn motsatt, hvis vi hadde tenkt at vi, ikke plutselig da, det håper jeg ikke da, men hvis vi ble halvparten så mange mennesker på sikt, så ville jo alt bli, det ville jo nesten tilsvare å få en dobbelt så stor jord, ville ikke det? For så vidt. Det handler litt om hvordan, altså, det er jordas forbruk skalerer jo ikke bare med antall mennesker. Den befolkningsbiten er en veldig vanskelig diskusjon, og den tar ofte veldig feil utgangspunkt. Det prøver jeg altså å skrive tydelig i boka, selv om det ikke er mitt felt, men det er en veldig viktig bit. Problemet på jorda i dag er så definitivt ikke at det er noen som får for mange barn. Og det blir sagt litt for ofte. Altså, fødselstallene på jorda, de sluttet å vokse for mange, mange ti år siden. Grunnen til at vi nå har en befolkningsvekst, det er at vi endelig har en del områder på jorda som har ligget etter andre. Ser særlig på Afrika, så klart, det blir ofte det, som endelig begynner å få en høyere levestandard, sånn at forventet levealder går opp. Så det er ikke det at det fødes flere mennesker enn tidligere. De som lever har det heldigvis bedre, så de lever lenger. Og da får du en differanse der. Altså, befolkningsveksten er bare differansen på fødselstall og dødstall. Og når du tar de aller fleste stedene på jorda, så er fødselstallene nede på opprettholdelse. Så det er noen steder hvor det fortsatt øker, men det handler jo litt om at man må få jobba inn. Altså, du må få inn den forståelsen av at nå er helsetjenestene og alt sånt så godt at du kan faktisk forvente at alle barna dine lever opp. Det kan du overalt i verden nå, men det tar en generasjon eller to å få det internalisert. Men i Norge er utviklingen der. Men det er noen steder vi går ned, sånn som i Norge for eksempel. Ja, bittelitt, men ikke... Nei, men vi går ned i forhold til sånne fødsels vi får i... Jo da. Men her stritter vi jo imot det. Det er jo en av de få tingene politikerne faktisk er, de store partiene, enige om. Jo da. At norske kvinner skal få flere barn, er ikke det i dette perspektivet? Det synes jeg er en kjempeskummel diskusjon å ta, fordi at den går så tett på de liksom dypeste indre verdiene våre. Hvorfor er det vi er en så suksessrik art? Bare for å ta biologien. Det er jo fordi at vi har vunnet i reproduksjonsspillet. Altså det der med å føre genene videre, det er det dypeste instinktet vi har. Og hvis jeg skulle kommet som klimaforsker, nå har jeg aldri sagt dette her, men om jeg tar det som eksempel, jeg skal komme og si at det beste for klima er om du slutter å få barn. Hvordan tape en debatt? Ikke sant? Altså du kan ikke begynne der. Håper det ikke blir kryssklippet nå. Nei, ikke sant? Altså, man kan ikke starte sånn, man skal heller ikke gjøre det. Og det er aldri noen som har argumentert for at folk i Norge skal få færre barn heller. Der hvor denne debatten kommer opp med det stygge hodet sitt, så er det alltid at noen andre skal få færre barn. Og det er ikke et argument. Altså, det var en ting av befolkningsveksten, den kommer til å flate ut. Man er ikke sikker på om den flater ut på 8 milliarder eller 10 milliarder eller noe sånt, men det er, liksom, det er der den er. Utfordringen vår er å lage et godt samfunn som består av tusenårstesten for det antallet mennesker vi er når det flater ut, eventuelt om det går ned siden. Det er mange projeksjoner som viser, men det er toppen. Men vi skal se hva er det som driver utslippene, utslippsveksten, så er jo det heller ikke befolkningsveksten. Det er ikke det at, at utslippene øker med antall mennesker på jorda. Utslippene, de øker med bruttonasjonalprodukt og velstand for oss i Vesten. Det er det som gjør at man trenger mer varer, mer energi og så videre. Så vi kommer ikke unna å se på oss selv. Vi i Norge er blant verstingene på det der. Greit nok, vi er ikke så mange mennesker, så vi synes ikke så godt i de store regnskapene. Men sånn per hode,
så är vi helt på topp i forbruk. Och det är den ökningen genom din och min levetid, Gaute, fra sånn som vi har. Nej, jeg har ikke noe å være stolt over. Nej, og det er bare å innse. Altså, det er ikke for at vi liksom skal legge oss i skammekroken og ha det fælt, men det er noe med å skjønne utgangspunktet. Ja. Det er der det har kommet, og det gir oss også et visst ansvar, tenker jeg, da, for å jobbe videre. Men absolut, jag har sett någon som driver och säger att det är dessa ungdomen då som inte exakt driver på att protestera mot klimat och exakt bortskämt för det ingen av barnen har haft det så bra som dem. Och det är för att de har vuxit upp hos sådana som oss. Så det är ett väldigt sån där rart perspektiv då. Ja. Så det är helt klart att vi hade det mycket lättare när vi var unga då i förhåll till dessa tingene man Ja, og igjen komme tilbake til at det jo den verden vi ønsker å ha. Vi ønsker å ha alle de godene, alle de helsefordelene, aldri bekymre oss for barnesykdommer, altså alle de fine tingene der. Det skal vi få til. Vi skal bare gjøre det uten CO2-utslipp. Det er klimasaken. Det handler ikke om å ødelegge verden, det handler om bare å legge om hvordan vi henter energi ut fra naturen. Men i forhold til sånne, du kommer litt inn på litt sånne interessante ting med at det kanskje smartere byer, ikke sant, hvor det mindre, altså mer miljøvennlig, kan spare mye energi, vi har bo mer miljø, ordne seg lurere, ikke sant, det vil jo helt sikkert skje, og selvfølgelig så må det tilpasses i forhold til sånn at vi tåler mer regn og sånne ting. Og så er det dette mat selvfølgelig, det er vel også nesten sånne ting som du nesten ikke tør å snakke om kanskje, at man bør spire mer, mindre kjøtt og mer planter. Igjen så handler det om at mat skal vi ha, og problemet med kjøtt er ikke, fra en klimaperspektiv, er ikke kjøttet i seg selv. Det til en viss grad metanutslippene, men det er en helt annen diskusjon igjen også. Men det er ressursbruken rundt det. Hvis hele verden skulle hatt et kjøttforbruk à la oss i Vesten, så hadde det ikke vært plass til og nok vann til alle kyrene. Nei. Og allerede nå så bruker vi, eller så er det 96% av alle pattedyr i vekt. Det er oss og husdyra våre. Nettopp. Så vi er fullstendig dominert, i hvert fall i dyreverden. Ja, det er noe med å innse hva slags boble vi egentlig lever i. Altså, jeg har aldri tatt noen prinsippstandpunkt mot kjøttspising, for eksempel. Og særlig i Norge, hvor du kan gå ut og ha elgjakt og alt sånt, hvor det som er, faktisk, så vidt jeg vet, hentes bærekraftig ut av naturen. Det er ikke kjøtt i seg selv som er problemet, men det er produksjonsmåtene og hva man henter ut. Men en ting jeg har sett når jeg ser disse tallene, at dette med å transportere mat på disse svære skipene og sånn, det er ikke så veldig mye sånn karbon- og CO2-utslipp der. Så det å produsere miljøvennlig i New Zealand og frakte til Norge, det er faktisk bedre enn at vi gjør det så kortreist. Det er ikke det eneste. Det er koseligere med kortreiste ting, da, men... Internasjonal shipping, hvis du ser på tallene, er noe av det mest effektive systemet menneskeheten har laget. Altså, ja, så klart det bruker energi på disse containerskipene, men de frakter også skrekkelig mye. Det så jo bare med den der båten som kom på tvers i Suezkanalen. Vi fikk jo ikke sykler hele Vesteuropa omtrent, bare fordi alle var på den båten. Ja. Det er utrolig mye vi får plass til. Altså, shipping står for 2% av CO2-utslippene på verdensbasis, samtidig som de holder hele det globale maskineriet i gang. Så jeg mener, hvis vi hadde blitt kvitt alle de andre utslippene og bare latt shippingen gå som den er, så hadde vi egentlig kommet veldig, veldig langt med å være essensielt vært ferdig med å løse problemet. Så, altså, dette med negativ utslipp, altså dette med, jeg hadde en annen podcast med Anna Røyne, skrev en veldig bra bok om løsninger på klimakrisen, som snakker mye om teknologien da, rundt dette med hvordan man kan fange en CO2, og også dette med klimafiksing, som høres ut som en skikkelig sånn, hvor du skal prøve å sende opp ting i atmosfæren som skal reflektere mer lys, og kjøre rundt kanskje båter på verdenshavnet og produsere bølger og sprøy, ja, hvit skum og sånne ting da. Det høres ut som en ganske... Ja, litt nifs måte, og det kan fort gå gærent. Ja. Så det er vel ikke noe man liksom... og det er vel også da... altså det jeg har lyst til å snakke litt om er mer nå, altså hvordan finner man frem til gode løsninger. Og det er jo denne... For nå har jo du i denne boka her, snakker jo veldig mye om liksom hvilke problemer er, ulike scenarier, så hvis vi sikter oss inn på... null utslipp i 2070, som jeg synes i hvert fall er i samsvar med mine verdier, så har man en del muligheter, en del til klimatiltak, og så, hvordan er det man egentlig da, så man skal velge, og alle ting har jo liksom ulemper og fordeler og ulemper, så er det hvordan man får til en debatt. For nå er det vel sånn at egentlig, sånn som for noen år siden, så var det mye sånn debatt om dette her, når klimaet faktisk endrer seg, om det er menneskeskapt, og det er egentlig ikke det dreier seg om
lenger. Det er nesten forsvunnet, ikke sant? Ja. Det eksisterer, altså. Du trenger bare å se på et kommentarfelt på Facebook, så ser du at diskusjonen fortsatt er levende. Men debatten har jo blitt voksen, ikke sant? Vi har gått fra... Det er gjerne tre nivåer i den diskusjonen. Altså det ene er den der rene sånn, det faktisk et problem? Det faktisk noe som skjer og alt sånt, den gode gamle klimaskepsisen? Og så det dette med hvor alvorlig det egentlig? Og den kommer jo opp igjen, den har vi gående hardt i dag også. At liksom, jo, klima endrer seg, men vi tror ikke det blir så alvorlig. Vi trenger egentlig å bry oss om det, slutt å skremme oss, liksom, som noen Ja, for det noen dette skjønner jeg ikke helt, jeg skal ha en egen podcast om dette, men du sier at det ikke noe så stort problem, for at et BNP, brutto nasjonalprodukt, går bare ned med 3-4%, eller jeg skjønner ikke helt hva det betyr engang. Nei, og det er igjen den der med, ikke sant, altså, det hadde ikke vært noe problem for verden overhovedet om vi bare slettet Afrika fra kartet. Nei. Kan du kryssklippe meg igjen da, ikke sant, si det sånn? Og hvorfor kan jeg si noe sånt? Jo, det er fordi at Afrika som kontinent har et så lavt bruttonasjonalprodukt. Ja. Og når du faktisk kan komme med den typen argumenter, så skjønner du at det er noe rav ruskende gærent her et eller annet sted. Og det er litt de samme argumentene som brukes. Altså, naturen, ikke sant? En skog har ikke noe verdi før du hogger den ned. Og en mat har ikke noe verdi før den har blitt solgt i butikken. Og når man tenker på den måten, så mister du også muligheten til å sette tall på en del av konsekvensene av klimaendringene. Hva er de reelle kostnadene av flommen i Tyskland nå? Det er jo ikke forsikringskostnadene. Det er jo konsekvensene dette har hatt for folks liv. Ja. Så jeg har også tenkt på bare som et sånt der tankeeksempel. Hvis FNs klimapanel, da, hvor du sitter, hadde kommet med, hadde funnet ut at det faktisk olje og gass fra Nordsjøen, de har en sånn mystisk ingrediens, som gjør at den faktisk ikke lager CO2 når den forbrennes. Så da får jeg lure på hvor mye av disse klimaskepsis og oljebrøl og sånne ting som hadde da eksistert, for da ville det vært Norge som vi var det eneste som kunne produsere olje. Da. Og da tror jeg all kritikk av FNs klimapanel fra en del av det, da tror jeg dere hadde blitt trodd på, og dette hadde vært... Ja. Det tror jeg så nok. Dette dreier seg jo ikke om vitenskap, dette dreier seg om at man er bekymret for belastning, eller hva du vil. Ja, for det er den der, hva skal du gjøre med det, ikke sant? Og da havner den der... Ikke sant? Det er et legitimt politisk standpunkt å si at ja, vi har klimaendringer, og ja, de blir alvorlige, men vi gidder ikke gjøre noe med det. Nei. Man kan jo for eksempel tenke at vi skal jo, om 2070 er jo du, i hvert fall jeg, statistisk sett døde, da. Mm-hmm. Så vil si at jeg er i blaffen, jeg. Ja. Det er liksom, jeg lever ikke jeg, så da er det ikke mitt problem. Så det er fullt mulig å tro på klimaendring, at dette går gjerne veien. Mm. Hvis man da ikke ønsker å tenke at det er ikke noe viktig, den som kommer etter oss. Ja, eller bare tenke at dette orker ikke jeg å forholde meg til. Ja. Altså, det er så mange andre ting her i verden. Jeg har andre ting. Og det er for så vidt også veldig, veldig forståelig. Så utfordringen nå, ikke sant, det handler om, ikke om å lenger fortelle folk om klimaforskningens kjernefortelling og alle disse basistingene. Det handler om å få det opp på det nivået og bare si at dette er vi nødt til å forholde oss til. Du kan ikke ha en eneste bedrift, du kan ikke ha en eneste aktivitet, det er ikke et eneste departement i Norge som ikke vil trenge å forholde seg til klimaendringene på en eller annen måte. Men hvis alle gjør det, og man tenker på forkant, så behøver det ikke nødvendigvis å bli så ille heller. Ja, det er en stor utfordring, og ja, det er ille, det er ikke for å ta tallene ned, det er absolutt grunnlag for å skremme oss. Men vi har også et så stort mulighetsrom, særlig innen klimatilpassning, at vi kan, når jeg er optimistisk, så er det fordi jeg tror at vi skjønner dette her, og før eller siden så blir vi sparket bak så hardt at dette er det blikket til å unngå. Og da har vi ting vi kan sette i gang med, og da tror jeg vi unngår de aller verste konsekvensene. Men det er jo da på basis av at jeg ser at ting er på gang. Det er ikke det vi har løst det, definitivt ikke. Vi kan ikke slappe av, men jeg tror vi ser mulige veier fremover. Altså, en ting som jeg har tenkt på litt i disse debatten som har vært nå, ikke sant, det har jo vært mye sånn der, ja, hvis vi slutter, og dette med, for vi er jo spesielle i den forstand at vi har tjent veldig mye penger, mm-hmm. og har jo da også et stort oljefond, fordi vi har produsert olje og gass. Mm-hmm. Og så har det selvfølgelig vært spørsmål, ikke sant, hvis vi da kutter ut dette, da, ikke sant, og stopper med oljeletning, ikke sant, så hvis ikke vi gjør det, så gjør andre det. Og så da vil det liksom ikke gå. Men jeg har tenkt på liksom sette med, jeg vet ikke om det er sett i hva som skjedde i 1807, vet du hva som skjedde i 1807? Nei, det skjedde mye i 1807 da, sikkert. Men det ene ting som skjedde var at britene bestemte at nå skal vi ikke holde på med slavehandel lenger. Mm-hmm. Og det er klart, det var jo ikke sånn, og det var jo de som holdt på med slaveskip, ikke sant? De var jo ikke noe for glad for dette da, og de sa vel sikkert, men nå kan noe fransk, men skal de tjene penger da? Og våre slaveskip er kanskje at våre slaver får pute, det får ikke franskmennene, så det blir som...
bedre for, ikke sant? Så, mm-hmm. så det var bare et sånt moralt standpunkt. Bare, så noen ganger så må man bare tenke at det, noen ganger så gjør man bare ting fordi at det riktig I den forstand at hvis alle gjør det samme som meg, så blir verden et bedre sted. Og det jo også et litt sånn et sånt perspektiv som kanskje da vi som også burde, om det noen sånne ting vi også bør tenke som, som nasjon. Jeg tror det absolutt det. Det tror jeg kommer. Ikke sant? Det, det med, akkurat det med slavehandelen jo et veldig eksempel som vi ofte, ofte bruker, for jeg mener det vi kan nesten smile av det I dag, for det så, som du sa, gitt hvor, hvor fælt det var, for det så uakseptabelt. Ikke sant? Vi kan nikke og si at ja, men det var som godt at de tok det vett og skjønte at de ikke skulle drive med det der. Det så langt bak I tid. Men det klart, vi har holdninger I dag som I fremtiden kommer til å bli sett, som vi kommer til å rynke like mye på nesa av som det vi I dag gjør av slavehandel. Og spørsmålet hva de? Og den der ukritiske uthentingen av ressurser fra naturen, den tanken om at her det bare nok å bare ta av, eller I hvert fall at det helt greit at vi tar mer enn alle andre, den tror jeg ligger langt fram på lista over ting som kommer til å føles veldig uspiselige om noen ti år. Hvordan kunne de tenke på den måten? Vi ser også litt tilbake på den apartheid-tiden I Sør-Afrika, hvordan kunne verdenssamfunnet akseptere et sånt apartheid-regime? Ja da, og det går vi tettere på også. Jeg mener, jeg husker holdningen til homofile da jeg var ung. Ja. De var veldig annerledes enn det, bare det de I dag, heldigvis. Jeg får si, eller altså heldigvis at de annerledes I dag. Ja. Ting går fort. Når du først får en tanke, så kan det endres. Ja, det sosiale vippepunkter, liksom. Sosiale vippepunkter, og det jo det mange håper litt på her også, at man innser, vet du hva, nå har vi kjørt denne skuta så langt I gæren retning, at vi må bare våkne og ta oss sammen og skjønne at dette ikke måten å oppføre oss på. Så rett og slett, kan vi få til en ordentlig debatt? Altså, du har jo vært I en forsker og en, kan jeg si, formidler, og du har jo fått ganske mye rar kritikk, og litt av hvert måte gjennomgå. Jeg har bare noen få ganger hvor jeg liksom valgt, når jeg bare noen få ganger har delt litt sånne ting som har hatt med miljø å gjøre, hva folk får seg til å skrive til, selv om jeg har vært ingenting I forhold til det du har vært. Så hvordan dine erfaringer med å være en, så hvordan dette forholdet med å være forsker og være aktivist? Ja, det var et interessant spørsmål først da. Altså, jeg tenker jo at forskere kan ha akkurat hvilken rolle de vil I offentligheten. Så lenge de tydelige på det. Det en verdi I å presentere ren, solid vitenskap og si at dette det vi vet, overleverer jeg kunnskapen, og så får samfunnet, dere som hører på, bestemme dere for hva dere gjør med den. Da man liksom helt på vitenskapelsen. Det veldig mye der boka de Det der den boka Som jeg sa før, at neste gang folk begynner å diskutere liksom klima med meg, og de begynner å krangle, liksom, så vil jeg be dem komme tilbake etter å ha lest den boka der, så kan vi ha en ordentlig diskusjon etterpå. Mm. Fordi at det virkelig sånn utgangspunkt for... Så den jo veldig lite, jeg vil si at den et veldig godt... Uansett hva slags verdier du har, hva slags sånn politisk grunnsyn, så det en veldig godt grunnlag for en debatt. Mm. Det var jo håp, ikke sant? Det var meningen også. Det klart jeg har mer personlige meninger enn det som uttrykkes I den boka der, men det var nettopp fordi at jeg ønsker å hjelpe til å legge grunnlaget. Men jeg hadde helt fint støttet hvis en kollega av meg hadde skrevet en tilsvarende bok som het Mitt 2070, eller et eller annet sånt. Dette det jeg mener skal skje på bakgrunnen av det. Det helt I orden. Så lenge man skiller på hvor det, liksom, hva det vitenskapen sier, og hvor det mine synspunkter på toppen av det begynner. Da det greit. Det trenger vi flere av I samfunnet også. Det veldig fint om flere forskere kan gå inn I samfunnsdebatten. Ikke som de eneste. Ikke fordi forskere skal styre samfunnet, men fordi vi forvalter veldig mye kunnskap. Vi trengs I debatten også. Det det folk som gjør, heldigvis. Så det også, da det ikke viktig, I hvert fall synes jeg, da, å skille mellom det som, hva som vitenskapen, og så si at nå legger jeg på mine verdier. Mm-hmm. Så jeg tror veldig mange av de som da forskere som aktive, Dag Hessen, mm-hmm. Tygelsson, deg og sånn, det ligger jo liksom sånne implicit at dere ønsker at verden skal fortsette etter 2070. Ja. Dere har noen verdier på toppen som jeg tror det ganske stor enighet om, da. Mm-hmm. Men allikevel det er noe som kommer I tillegg til vitenskapen på et vis. Det det. Og jeg synes for eksempel Dag Hessen et veldig godt eksempel på en som klarer å balansere det der veldig, veldig godt. Og det er godt å se, men man ser jo også andre som kommer på med det motsatte og bare helt tydelig har en agenda, men som sier at hun som kommer med en veldig selektiv utplukk fra vitenskapen.
Och det är ju det de brukar de då som kommer i Facebook-feeden med och sånt som du nämnde. Alltså man börjar att få ja men den personen säger sån. Därför tar du fel. För att då liker man bättre det den andra personen säger och då måste man till och nösta upp. Hvis jag hade kontaktat den personen direkt som jag av och till har gjort alltså de som verkligen skriver med sånt utgångspunkt så går det som regel väldigt grejt. Då får man då blir vi eniga om att jo, vi har olika utgångspunkt i vad man menar och så ofta så klar jag god erfaring med att slå i bordet med vetenskapen där. Men de som bara har läst min överskrift utifrån forskningen och den andres överskrift utifrån ett annat utgångspunkt, hvis de blir mött med det så reagerar de som regel med att bli sinta. För att du har inte kunskapsgrundlaget, ikke sant? Altså, hvis du manglar argumenter så hever du stämmen. Det har vi lärt, det kan vi alla helt sin barnhagen. Det är lite det nivå det är på. Och det var ju något det första jag måste lära när jag började gå in i klimadiskussionerna, lite att du måste vara förberedd. Det här är ju bara en samlingar i boken med ett schackspel, liksom att när någon kommer med en viss öppning så måste du bara veta vilket bricka du ska spela ut efterpå för alltså så är den sån evig lång. Det är morsomt en stund och så blir det lite kedligt. Men så måste man också bara tänker skuldrarna och puste med magen och bara säga okej. Okay. Av och till så måste jag bara ignorera det för jag kan inte svara på allt. Av och till så måste jag bara komma med väldigt sakliga svar. Och så får folk som har lust att kasta snöbollar på varandra, de får bara hålla på med det lite oavhängigt av vad jag gör. Nej, alltså jag måste ju säga att det akkurat det att få till en ordentlig debatt blir mycket viktig framöver och det blir olika sant? Og det vil byrdene vil bli ulikt fordelt. Men jeg har også tenkt på de som da måtte kjempe mot nazistene, den generasjonen før meg da, som da måtte kjempe mot nazistene, og liksom tenkt på brittene som da alle mellom 20 og 44 måtte ut og slåss. Mm. Og noen havna ikke sant, i frontlinjen og med veldig ja, lite forventet levetid, og andre hadde en veldig trygg... Så det var en veldig urettferdig fordeling av byrder. Så vi skal prøve å få det så rettferdig som mulig, men helt rettferdig vil det jo ikke bli da. Neida, det er sant, og så må man jo bare innse også at alt vi gjør har konsekvenser. Altså vi må klare, det er det viktigste nå, det er å klare å diskutere de faktiske reelle løsningene uten å gå i skyttegravene. Og der, ja. Nå har vi vært gjennom en, jeg må si, jeg synes kanskje at norske politikere har vært litt treige med å komme i gang med det grønne skiftet de siste 10 årene, det er jo sikkert mange menn. Jeg vil si at i den valgkamp som nettopp var, jeg vil si sånn som forrige statsminister Erna Solberg og dagligvis nye statsminister sånn Jonas Gahr Støre, det har vært en veldig ordentlig sånn OK-debatt, synes jeg, av de, i hvert fall av de aller fleste. Mm-hmm. Det har vært at det har vært en sånn der, i hvert fall når du ser hva som skjer i for eksempel i USA. Da. Så det er i hvert fall noe vi håper vi må holde på, da, at det går an å ha respekt for hverandre og selv om man er uenig. Da. For det er mange ting å diskutere seg frem til det. Vi har et ideelt politisk system i Norge, nok en av fordelene, og det er det vi prøver å si også, altså, vi skal ha litt sånn sluttpoeng på det. Hvis noen skal klare å snu dette her, noen skal klare å være med på det grønne skiftet, altså, hvem skulle være de ideelle, og det må jo være de som har, en ting har nok penger, det er en god start, som har høy utdanning, høy gjennomsnittlig utdanning, som ikke sliter med andre problemer, som naturkatastrofer og helsekatastrofer og alt sånt, som har et dønn stabilt politisk system, som har... Høy grad av tillit, som har alt sånt nå. Og hvis du snevrer inn det, så er det søren ikke mange land i verden som treffer på alle punkter. Norge kommer antageligvis høyest på lista. Hvis ikke vi klarer å bidra på dette her og finne veien fremover, hvem i alle dager skal klare det da? Ja, da er vi klare for spørsmål og vår... miljøfysikkstudent. Du er jo en av de som skal redde ordne opp i 2070, før 2070. Rakel, du har fått noen spørsmål fra salen, så kanskje du har noen på lur. Stemmer det. Det første spørsmålet er, tar dere hensyn til lokale kulde- og heteperioder i de store temperaturene i forhold til global middeltemperatur? Ja, det gjør man jo, men du kan si, ikke på den måten at man egentlig gjør noe med dem. Altså, de periodene, altså, siden middelalderske varmeperioden i Europa, da, som er et klassisk eksempel for oss, den er jo der. Det var en periode varmere enn snittet her. Samtidig så var det kaldere enn snittet i Asia. Så begge de periodene er der i de lange tidsseriene, og når du legger dem sammen og passer på at liksom, alle biter av arealet på jorda skal ha like stor vekt og alt sånt, så midler de hverandre ut. Og det er det som var den store oppdagelsen. Altså da, hvis du går tilbake igjen i historien, nyere klimahistorie, og ser på Michael Mann sin hockeykølle-graf,
Den var jo nettopp det. Det var første gang noen på en veldig pedagogisk måte bare satt sammen mange, mange, mange sånne serier som lokalt går opp og ned og passer på å vekte dem statistisk riktig i forhold til hverandre. Og da fikk du noe som så ut som en hockeykølle, altså en sånn jevn temperatur. Den begynte i 1500, tror jeg. Det var så langt bak han kunne gå da. 1500, og frem til da den her vanvittige stigningen som vi har nå, som er da den bladet på hockeykølla. Da rapporten til FNs klimapanel kom ut nå, så har vi en variant av den hockeykullegrafen helt oppe i oppsummeringen, som går tilbake igjen til år 1. Og det mye smalere altså, enn tidligere. Og bak der så er det jo masse sånne lokale variasjoner. Men de midler seg ut i gjennomsnittet. Det hadde ikke trengt å gjøre, men tallene viser rett og slett at de gjør det. Så det enkle svaret ja. De er det, det er hensyn til dem. Et annet spørsmål vi har fått inn er om strømning av havet. Fordi noen har hørt at dette kommer til å endre seg igjen med klimaendringer, så er det reelt at strømningen vil endre seg, og hvordan vil golfstrømmen endres, og hvilke konsekvenser har dette for Norge? Det er helt riktig. Altså, havet, la oss bare se hvorfor det strømmer som det gjør i utgangspunktet. Havet har jo en gedigen omstrømming. Du kan følge havstrømmene nesten rundt hele jorda. Så hvis du slipper ut hvis du hadde hatt en sånn badeann som du slapp ut her, som også kunne gå ned i dypet, så ville den før eller siden gått rundt stort sett i aller fleste verdenshavene, for det er en sånn stor global sirkulasjon. Og den kommer av to ting. Det ene er at jorda snurrer rundt, du får de her koriolis-kreftene som dytter på det. Det andre er at vannet varmes ved ekvator, og da får du varmt vann er lettere enn kaldt vann, akkurat som luft. Tilsammen så får du altså en sirkulasjonssystem på det der. Det er et av de stedene som virkelig driver den sirkulasjonen. Den har vi like utenfor døra her, det er rett oppe i Nordsjøen. Der kommer det varmt vann gjennom Atlanterhavet. Det varmes opp, det begynner utenfor Afrika, du kan starte det derfra, så går det over til Meksikogulfen, altså vestover, at de passer på himmelretningene. Det varmes opp av sola på veien der, blir varmt og fint, så snur det ved Meksikogulfen, går det andre veien igjen, tilbake igjen mot Europa. Fortsatt varmt, men der får du ikke så mye varme, så der begynner det å miste varme igjen, men fortsatt varmt da når det kommer opp til hos oss, dette vi kaller golfstrømmen. Og så går det opp i nord, der blir det kaldt, det mister varme til verdensrommet, og legger en del av det opp på land også, holder liksom klimaet stabilt her. I tillegg så kommer det opp til iskanten, hvor noe av det fryser, og da blir det også salt. Så når det er kaldt og salt, da blir det tungt. Og da synker det ned, like ved iskanten i nord, og så går det sørover igjen, ned langs hele Atlanterhavet i dypet. Og det der pleier vi å sammenligne med omtrent som når du tråkker ned på en sykkel. Det er kraften til pedalene som gjør at du trekker hele kjedet rundt, og akkurat den der dytten ned i nord her, den er viktig. Men hva skjer nå da, når det blir varmere på jorda? Noe av det som drev dette her, skjønner jeg jo, det er temperaturforskjellen mellom midlere breddegrader og Arktis. Men vi snakket om tidligere i podcasten her at Arktis varmes raskere enn resten av jorda. Så da blir den temperaturforskjellen mindre. Dermed så blir det tråkket svakere. I tillegg så smelter isen, du får mindre frysing, dermed så mister du også den saltbiten av det. Så den som tråkker sykkelen, tråkker rett og slett svakere etter hvert. Så det er ingen som tror enda at hele den der systemen her kommer til å falle sammen, at det virkelig slutter å fungere. Men det er en risiko. Vi kan ikke ekskludere det, det sier rapporten til klimapanelet også. Men vi regner med at den svekkes en del ut mot slutten av århundret, sånn at disse havstrømmene kommer til å gå saktere. En liten joker i det der er at Grønland driver også og smelter, og da får du masse ferskvann rett inn i Nordsjøen, som jo gjør det vanskeligere å få til den der saltbiten av prosessen, for det er så veldig, veldig ferskt vannet, så selv om det fryser litt, så blir det ikke så mye saltere. Så det påvirker det også. Og man regner med at tidligere sammenfall av den her AMOC, som heter Atlantic Meridional Overturning Current, når det har falt sammen tidligere, så har det vært på grunn av sånn plutselig influks av ferskvann, særlig da fra der hvor The Great Lakes er i USA nå, for eksempel. Så det er en risiko, og vi kjenner ikke det der godt nok, og det her er på det nivået at jeg var med på en svær forskningsrådsøknad til nå i fjor, hvor vi skulle prøve å jobbe sammen med folk i Bergen for å få bedre oversikt over akkurat dette her. Den gikk ikke gjennom dessverre, vi fikk god vurdering, men ingen penger, som det ofte er. Men det er helt fremme i fronten av forskningen. Dette har vi ikke gjort før, det har vi ikke eksperimentert med før. Vi vet at naturen har gjort det før, men da var jo ikke vi her med bøyer og alt sånt som vi kunne følge med. Så vi har bare litt sånn slappe med tidligere data å gå på.
Så det er et vanskelig, vanskelig tema, men det er noe vi tar meget alvorlig. Dersom verden fortsetter som i dag, hvordan tror du verden ser ut i 2070? Og hvordan vil den se ut der så vi faktisk klarer å tilpasse oss det grønne skiftet? Veldig stort spørsmål. Altså, innen 2070 så er jeg helt overbevist om at vi stort sett har flyttet over til sol og vind som kraftkilder, for eksempel. Og det har følger for hele samfunnet, så jeg tror liksom de teknologiske delene av dette her, de tror jeg skal gå tålig greit. Jeg tror vi får så tydelige konsekvenser av klimaendringene at vi kommer til å få folkevandringer gjennom dette her. Ikke nødvendigvis sånne gedigne storvandringer hvor liksom alle indre bestemmer seg for å vandre opp, liksom opp mot et eller annet land lenger nord, men som jevnt over mer forflytning. Vekk fra de områdene hvor det dessverre blir vanskeligere å drive jordbruk, så jeg tror vi har en annen befolkningsvekst, som du ser på. Nå er det jo en del av oss som regner kulturblanding og alt sånt som egentlig er ganske godt gode, sånn sett med, det, med store øyne, selv med alle de utfordringene det medbringer. Jeg tror klimaendringene kommer til å være liksom en sånn liten sånn paddåre som du putter ned i det der kulturmiksvannet og som blander rundt, rett og slett faktisk blander oss. Det er jo ingenting med klima, og det er bare en indirekte konsekvens, men jeg tror det kommer til å påvirke verden i ganske, ganske stor grad. Bare det man ser med Sentral-Amerika nå med denne migrasjonen opp mot USA, det er kanskje noe... Det er et veldig godt eksempel på akkurat det, for der er det... Altså der har du flere land nettopp i Sentral-Amerika, hvor det gjennom en hel generasjon har blitt dårligere og dårligere og dårligere landbruksvilkår. Og det var typisk et landbruksområde. Og der er det en hel generasjon nå som bare ser at for det første, vi kan ikke drive med det samme som foreldrene våre har gjort. Det kommer ikke til å kunne fø oss og barna våre. Og for det andre, de sosiale systemene er så dårlige at jeg kan ikke satse på at det er noen stat som plukker opp eller noe sånt. Og da har man bare ett valg. Altså, enten så må du virkelig ta våpen i hånden og gjøre et eller annet, eller altså virkelig gjøre noe kanskje ikke så dramatisk, men altså et eller annet med ditt eget samfunn. Men det er også veldig vanskelig der, fordi det er en del som har tatt våpen i hånden allerede, og som holder ting gående. Og da har du bare ett valg igjen. Du drar et annet sted. Og det er jo en av grunnene til at en viss president i USA gjerne ville ha en mur ned mot Mexico. Det var ikke nødvendigvis bare på grunn av meksikanere, det var på grunn av folkevandringene fra lenger sør som kom opp. Der ser du hvordan du får disse her flashpunktene av konflikter, ikke direkte som følge av klimaendringer, men hvor klimaendringene er en av faktorene som påvirker seg. Jeg tror ikke klima blir liksom den definerende store tingen som alle tenker på. Det blir en av alle de faktorene som vi bare må internalisere og bare ha som en del av samfunnsutviklingen. Og så kommer det til å påvirke også sånne ting som hvordan vi bor og byer og sånn, fordi at folk kommer til å måtte flytte vekk fra kystområdene, dessverre. Så det er masse sånne ting. Så det er et veldig sammensatt bilde, men jeg har jo faktisk et siste kapittel i denne boka, er jo, der prøver jeg å svare litt bedre på det spørsmålet, hvor jeg følger ett av scenariene. Det er ikke nødvendigvis et scenario jeg er mest enig i at jeg tror skjer, men det er et scenario hvor vi faktisk holder 2-gradersmålet, et veldig godt vitenskapelig gjennomarbeidet scenario, hvor jeg har puttet på en fiktiv historie på toppen, altså om en person på toppen av det. Kim. Ja. Som var laget for å være et kjønnsnøytralt navn og gode greier. Altså, en hen. Det er samme søren hvem den personen er, men det er en person som går ut av videregående i dag, og som pensjonerer seg i 2070. Og så viser jeg personens liv, og da med klimaendringene og samfunnsendringene som ligger i det scenariet som backdrop. Så les den, og kom gjerne med kommentarer til meg etterpå om hva dere tenker om den typen fremtid. Så har vi et spørsmål om metan. Mm-hmm. For hvor er det den egentlig kommer fra, og bør vi legge mer vekt på å kutte metanutslipp? Ja, definitivt. Den metan, bare for å ta den rene klimaeffekten, altså metan har jo hatt opp mot en halv grads oppvarming, bare på grunn av økningen der. Så den økningen, den halvannen graden som kommer fra drivhusgasser, den er cirka 1 grad fra CO2 og en halv grad fra metan, sånn røffelig, så det er en kjempeviktig effekt. Den kommer fra, så i hvert fall den menneskeskapte metanen, kommer så klart delvis fra husdyrhold, det er en stor kilde, men så er det også søppelfyllinger rundt omkring i verden, som er en veldig stor bit. Det ligger bare materialet og rotner og blir til metan, og så er det gassutvinning
Så gassen i olje, kull og gass er jo metan, essensielt. Så en del steder hvor man produserer, så er det slett lekkasjer. Og når du setter sammen de faktorene der, pluss en del småting, så får du en ganske sterk økning i metan. Økningen i metan i atmosfæren er mye sterkere enn CO2, egentlig. Så det er en veldig kraftig drivhusgass. Forskjellen på de to er at hvis vi, kunstig situasjon igjen, si at vi fryser samfunnet igjen, så bare fortsetter vi med de CO2-utslippene vi har i dag, da blir jorda varmere og varmere og varmere, fordi den lagrer seg opp og har så lang levetid. Hvis vi fortsetter med de metanutslippene vi har i dag, så vil du ganske raskt nå en litt høyere, men stabil temperatur. Det er fordi du finner en likevekt. Metan fjernes såpass fort fra atmosfæren. Så det er et argument for norsk landbruk, som de er veldig, veldig glad i, for så vidt. Altså hvis, si at, det er kunstig, jeg kan ikke tallene her, men si at på 50-tallet så vokste norsk landbruk til å være, noen her som vet hvor mange kyr det er i Norge, 100 000 kyr, er sikkert flere enn det, men altså, la oss bare ta som tallet. Og så har det vært det tallet siden dess. 100 000 kyr i Norge. Da bidro Norge til global oppvarming, da man bygde opp buskapen, og så har det egentlig vært konstant bidrag til klimaendringene siden det. Og hvis vi ikke gjør noe mer, ja, så har vi på en måte tatt den straffen allerede. Vi bidrar ikke noe ytterligere. Men, så klart, hvis vi halverer buskapen fra 50 000 til 50, så forsvinner jo mye metan der, og da bidrar vi til å senke temperaturen, som jo strengt er det vi trenger nå for å motvirke økningen fra CO2. Så det er alt å tjene på å redusere de metanutslippene. Men det der er en litt sånn vanskelig diskusjon, for du kan ikke egentlig direkte sammenligne CO2 og metan, men det er det man gjør på internasjonalt plan og i klimaforhandlingene og sånt, fordi at man er jo nødt til å sette ting på like fot. Da snakker man om CO2-ekvivalenter. Jeg snakker om CO2-ekvivalenter, og for å regne dem så har du brukt såkalt global warming potentials. Hvis noen har hørt at at metan er 20 ganger verre enn CO2 og sånt, da har man sett på ekvivalent effekt av de to på en 100 års tidsperspektiv, som faktisk fungerer ganske godt så lenge alt er i vekst. Men når du begynner å komme i situasjonen hvor du kutter ting, da slutter det å være ekvivalent igjen. Det er en sånn matematisk greie med hvordan de definisjonene er. Så der trenger man egentlig en litt ny måte å regne på. Og den finnes nå, men den er det en del som tritter litt imot at man skal bruke. Så det er en sånn nesten litt mer, det har sluttet å være en sånn grunnleggende vitenskapelig diskusjon, der man vet hvordan man kan regne. Nå handler det om hvordan man skal bli enig internasjonalt om å regne. Det er jo noen land som har nesten alle drivhusgassutslippene sine fra metan. De vil jo veldig gjerne at man skal bytte med trikk, fordi at da kommer de mye, mye bedre ut. New Zealand for eksempel er et veldig godt eksempel der. De har så mye utstyr? Ja, det er stort sett det kommer fra, så har de andre. Men for Norge også, med all vannkraften vi har, i prinsippet så kan vi komme dit hen at vi har null CO2-utslipp hvis vi får lagt om bilparken og alt sånt, men landbruket vil jo fortsatt være en kilde. Det er kjempeviktig for Norge i det internasjonale regnskapet, hvilken metrikk man bruker på metan på sikt. Så har vi et litt annet type spørsmål. Vi går stadig bort fra engangsplast til tre, for eksempel med plastskjer til treskjer til yoghurt og sånn. Er dette et godt klimatiltak eller bare et miljøtiltak? Det er sånn som er veldig vanskelig å svare på uten å gå dypt ned i detaljene, og det er jo der det ofte blir vanskelig også. Ja, det er i hvert fall et miljøtiltak, men begge deler er jo helt avhengig av hva slags resirkuleringssystemer du har. Hvis du har god resirkulering på all plast, og du kan gjøre den energieffektiv og uten CO2-utslipp og uten metanutslipp for den del, så kan du bruke plast så mye du bare vil. Det er ikke plasten i seg selv som er problemet. Hovedproblemet med det fantastiske materialet. Plastproblemet kommer delvis hvis det er dyrt å produsere, og det er på en måte oppfordrer til bruk og kast. Hvis du kunne gjenbrukt, altså, hva ville vært problemet egentlig med gjenbrukbare yoghurtbeger, for eksempel? Vi har det jo brusflasker allerede. Det er ingen som synes det er noe særlig skittent når du kjøper en colaflaske nå og vet at den har vært brukt av 30 mennesker tidligere. Jeg vet ikke hvor mange ganger sånn kan gå gjennom kverna, men det er en god del. Det gjør vi jo ikke på veldig, veldig mye annet. Det er så mye engangsplast. Det er fordi det er billig og lett å gjøre, fordi vi har hatt muligheten. Har vi ikke hatt den ressursen, så har vi jo funnet en annen måte å gjøre det på. Så for min Mitt perspektiv er at det som er et godt både klima- og miljøtiltak, det er det som får oss mot et fullstendig sirkulært system, hvor enten det gjenbrukes direkte, vi har hatt yoghurt i sånne fine, her har vi en kaffekopp av keramikk eller noe sånt,
Du må ta at det er tungt, da, men altså, du har hatt en sirkuleringssystem på sånn, for da vet du at du bruker det om igjen og om igjen. Eller hvor du vet at du kan gjenvinne det på en grei måte. Der hvor det er bruk og kast i det, men jeg vet når jeg kjøper en god morgenyoghurt nå, så får jeg jo en sånn treskje med. Jeg kaster jo den på nivå med alt annet. Det er ikke noe man skal gjenbrukes. Og da er det til min mening ikke et godt tiltak langsiktig i hvert fall. Hvordan påvirker økte temperaturer ozonhullene? Og hvordan vil dette videre påvirke klima? Altså ozonhullet er jo, altså, ozon er en sånn greie som kommer inn på veldig mange punkter i debatten. Ozonhullet er ikke egentlig en klimasak i seg selv. Det handler litt om hvor mye skadelig UV-stråling som kommer igjennom. Det er ikke nødvendigvis en temperatureffekt, men ozon ved bakken er en drivhusgass. Så den har ikke, altså, ozonlaget er spredt ut og veldig tynt. Så ozon regnes som en av de viktige drivhusgassene når den kommer ut fra industri, for eksempel. Det er en ganske potent drivhusgass. Men det er klart, en varmere verden endrer også atmosfærekjemien. Som er, altså, grunnen til at vi har et ozonlag er fordi det er aktiv fotoproduksjon av ozon. Altså det kommer inn en UV-stråling som spalter oksygenatomene, og så er det kjemiske reaksjoner der oppe som skaper ozon. Og den vil nok påvirkes i prinsippet av en endring i temperatur, men det her foregår så høyt i atmosfæren at der er ikke endringene så store som ved bakken, så det er helt andre forhold. Jeg vet faktisk ikke helt hvordan klimaendringene virkelig påvirker den produksjonen, men jeg har stilt, for jeg ikke husker helt svaret, jeg har stilt det til, vi har mange eksperter på det faktisk på Cicero, de er veldig gode på atmosfærekjemi. Ikke meg opplagt, for jeg har ikke den bakgrunnen, men noen kollegene mine har. Og de har flere sagt at det er ikke noen stor bekymring, fordi at det er ikke liksom den delen av kjemien som påvirkes mest. Så bra spørsmål for så vidt, men vi tror at det ikke er en veldig stor effekt akkurat med ozonlaget. Da. Ozon ved bakken derimot, stor effekt. Og så et siste spørsmål. Hvis du kunne valgt selv, hvilke klimatiltak har du mest tro på? Hva plukker man ut? Altså, jeg har jo veldig på sikt tro på fornuftig utnyttelse av solenergi. Det er en veldig prinsipiell greie, men altså det at vi kan fange opp solenergi på så mange måter, og da finne måter å lagre den på også, sånn at på en måte, energi bare er noe som kommer og blir lagret. Så jeg tror ikke vi trenger å hente ut energi så mye fra naturen, og vi trenger ikke så voldsomme arealer til det heller. Vi kan gjøre materialene våre smartere. Det er en veldig teknologisk løsning, men den kan ikke gå alene. Den må kombineres da med det jeg var inne på i sted, nemlig at ting må resirkuleres, gjenbrukes. Altså, enhver bruk- og kastmentalitet er ikke konsistent med å klare tusenårstesten. Vi må bare få ting til ressursene til å brukes i sirkel mye bedre. Når du kombinerer de to der, så tror jeg vi kommer veldig, veldig langt. Batteriteknologi, det er viktig. Ja, batteriteknologi er for det. Det skal jo bygges opp mye batterifabrikker i Norge, er det ikke det vi leser om? Og det er mye batterier, selvfølgelig elbiler, som det er mye av i Norge. Ja, batterier blir kjempeviktig, så det er klart det å hente ut, du skal ha noe helt konkret, altså hvordan produserer vi nok batterier, energilagringsteknologi, på en måte som ikke skaper et nytt ressursproblem og dårlig utnyttelse. Altså, vi vet jo at en del av uthentingen av materialene til batterier rundt omkring i verden skjer ikke på en spesielt menneskevennlig måte, og ei heller naturvennlig måte, så vi har liksom sånne biproblemer av den typen der, da, som man jo også må løse oppi dette her. Ja, det var veldig mye var kule spørsmål. Veldig bra. Ja, så da tror jeg vi bare takker publikum og deg, Bjørn, for en veldig fin formiddag her på Universitetsbiblioteket. Og jeg synes det ble, ja. Tusen takk for alle sammen. Takk for praten, Gaute, og takk for takk til publikum og alt.